Kjell Erik Eilertsen, velkommen til podcast. Takk for det. Du klar for 4 år på Stortinget? Absolutt, men det jo en stund til da. Det det. Men det en ambisjon du har nå, eller? Ja. For det jo mange som kjenner deg som, som en skal si, aktiv debattant på sosiale medier, en skarp penn, en skribent i Nettavisen, tidligere også journalist i Finansavisen. Men nå har du rett og slett meldt deg inn i et nytt parti. Kan du si litt om det? Ja. En ting å sitte og mene ting på sidelinjen, og uten å ta konsekvensen av det. Jeg tenkte at nå det en ypperlig anledning til å gjøre det. Og ta konsekvensen av hva man faktisk mener. Og hvis man har sterke meninger om retningen på samfunnet, og de avgjørelsene som tatt i løpet av de siste 10-20 årene, og vært kritiske til det, og ønsker en annen retning, så bør man jo melde seg inn i et parti og stå for det man mener. Det synes jeg det jo en del av demokratiet. Ja, så du er klar for å slåss i Stortinget for det? Absolutt. Men det er for Industri- og Næringspartiet du har endt opp etter noen forsøk andre steder. Kan du si litt om prosessen? Ja, jeg har ikke vært politisk aktiv før. Det vil si jeg var politisk aktiv for mange år siden. Det var under EU-valgkampen i 94. Og da bodde jeg i Bergen. Jeg jobbet i Bergen, og hadde meldt meg inn i Europabevegelsen og ble aktiv der og var faktisk formann i Europabevegelsen i Bergen i 1994 og stod på torgallmenningen og delte ut løpesedler, og vi arrangerte møter vi inviterte Johan Jørgen Holst og Paul Schaffi, som den gang var SV-politiker, arrangerte debattmøter, og jeg deltok også i lokale debatter om EU, og var da EU-tilhenger og mente de burde gå inn i EU den gangen. Det endte jo ikke slik, og det jeg i dag veldig glad for, og i dag ville jeg ikke vært medlem av Europabevegelsen. Jeg fornyet vel aldri mitt medlemskap der, og jeg synes at EU har utviklet seg i en helt annen retning enn det jeg trodde på den gangen, og blitt en mer og mer en politisk organisasjon, snarere enn det man så for seg som et grunnlag for samhandel. Mm. Og så det mange år siden jeg tok det synet, for å si det sånn. Til neste år det 30 år siden vi hadde den avstemningen. Mm. Og jeg må si at hadde det vært et valg i dag, så hadde jeg stemt klart nei til EU. Og jeg mener også at EØS-avtalen er noe vi bør komme oss ut av. Og det fordi at det står svart på hvit at EØS-avtalen kan jo ikke reforhandles. Og da må man melde seg ut av den avtalen for å eventuelt komme til en annen type avtale. Og hvis ikke, så er det jo EFTA-reglene som gjelder. Og ser man på samhandelen mellom Norge og EU-landene, så er det jo ingen grunn til at vi skal ha en EØS-avtale. Noen vil sikkert protestere på det, de som mener de er avhengige av det indre markedet. Men hvis man ser på for eksempel eksporttallene til EU, så vil man fort oppdage at det aller meste som vi selger til EU, ville de ha kjøpt uansett, avtale eller ikke. Mm. Og så bør man være klar over at EFTA-avtalen, den ligger i bånd, og den er Schweiz med. Schweiz er ikke med i EØS. Så det du sier er at hvis vi melder oss ut av EØS, så ender vi ikke opp i den situasjonen som Storbritannia gjorde ved med å måtte reforhandle
hva skal jeg si, forbindelsen til EU, handelsmessig forbindelsen til EU på en lang rekke områder, da er det simpelthen EFTA-regelverket som slår inn umiddelbart for Norge? Ja, du kan ikke sammenligne Storbritannias posisjon med Norges. Altså, hvis du går inn på eksporttallene fra i fjor, vi eksporterte vel til EU for en 1730 milliarder kroner, 83% av det var mineralske produkter, herunder da olje og gass, så det er alt overskyggende dominerende. Mm. Her finner du også krafteksporten. Så kan man spørre seg om vi trenger noen avtale med EU for at de skal kjøpe gass fra Norge, eller at de trenger noen avtale med EU for at de skal kjøpe vannkraft fra Norge, eller olje for den saks skyld. Der finner du metaller, verdens renest produserte metaller. Der finner du fisk som faktisk ikke er omfattet av EØS-avtalen. Mm. Og da har du oppsummert de tre største eksportvarene til EU. Og EU vil jo aldri pålegge noen straffetoll eller noe som helst på fisk. Altså de har jo selv en fiskeindustri som er avhengig av norsk råstoff, en fiskeforedlingsindustri. Så der går jo forhandlingskortene heller i Norges favør. Mm. Og så kan du legge på tømmer og en litt annen, en del andre ting. Sånn at det du sitter igjen med er faktisk 7% av den eksporten til EU. Det omfatter ca. 120 milliarder kroner. Det er jo, jeg har ikke dissekert den noe ytterligere, men det er jo, vil jo være en forhandlingsposisjon Norge har i si EFTA-forhandlinger, mot at vi importerer for mer enn 1400 milliarder. Og det er klart at produsenter i EU er jo interessert til å selge til et relativt, enn så lenge, kjøpestert norsk marked. Mm. Og så kan man jo spørre seg selv, da, hvis en sitter med 120 milliarder der, en sitter med sånn i eksport, den andre skal, vil gjerne eksportere for 1500 milliarder, så kan man jo spørre seg hvem er det som sitter med forhandlingskortene. Mm. Vil man da, vil den andre siden liksom legge hindring i veien? Den situasjonen er ikke UK. Nei. Storbritannia er ikke der i det hele tatt. Så er det veldig mange andre ting som forklarer Storbritannias utvikling. Nå er riktig nok, det pundet har jo for så vidt styrket seg mot norske kronen, kan du si, men den har jo svekket seg mot andre valutaer, men det er veldig mange andre ting som forklarer den situasjonen UK er i, ikke minst energipolitikken. UK har kjørt en energipolitikk som er omtrent like syk som den tyske. Altså den er helt dysfunksjonell. Så jeg tror veldig mye, altså det er ikke sammenlignbart i det hele tatt med norske posisjoner. Men kan du bare si litt, hva er det du mener vi taper på EØS-avtalen først og fremst? Hva vil fordelen for oss være med å melde oss ut? Ja, altså vi kan ta den rene sånn regnskapsmessige siden av saken, hvis du tenker på EØS som et handelsavtale. Da. Og da er spørsmålet, hva er skatteprovenyet i Norge fra de, si, 7% som ikke er de andre store varesortimentet som vi selger til EU? Hva er skatteprovenyet i Norge av det? I form av inntektsskatt til de eventuelle bedriftene som står bak den eksporten, altså personbeskatning av de folkene som jobber i den bransjen, etc. Hva er skatteprovenyet i Norge? Opp mot hva er det vi betaler for å være med? Hvor mange penger betaler Norge inn til EU-systemet på en måte, for å være en del av EØS? Det er liksom den ene biten. Hvor mye betaler vi for å være med da? Ja, jeg mener det er det ikke en 25 milliarder hvert over sånn treårsperiode. Det er nett. Er det netto bidrag eller brutto bidrag som Norge gir da til ulike, hva skal jeg si, EU-prosjekt? Ja, det blir jo i veldig stor grad et netto bidrag. Men så har du den andre biten, som er den politiske biten. Hva koster den? Det at vi har politikere i Norge. Norge har stort sett vært styrt av
enten Arbeiderpartiet eller Høyre, som begge er EU-tilhengere. Altså Arbeiderpartiet tør ikke å tone det så veldig sterkt nå, fordi at de vet de sitter i regjering med Senterpartiet. De har vel inngått en Hurdalsplattform hvor dette ikke skal frontes på samme måte. Mm. Jeg har for så vidt fått inn to nestledere i Arbeiderpartiet som i alle fall har vært uttalte EU-motstandere, men de er jo varme tilhengere av EØS. Hadia Tajik var jo eller er en varm EU-tilhenger, men hun har da blitt vraket som nestleder, som vi vet. Trond Giske var jo i sin tid nei til EU, hvor han står i dag, vet jeg ikke, men jeg vil anta han fortsatt er det. Mm. Men du kan si Arbeiderpartiet har en sånn, kanskje begynt å få delt syn på EU, men Støre og apparatet, hvis du tar Espen Barth Eide, liksom det establishment i Arbeiderpartiet, er jo et EU-parti. Mm. Slik at det har vært vekselvis Høyre og Arbeiderpartiet som har Høyre har jo liksom gått all in. Mm. sammen med MDG for øvrig. Derfor så har det jeg tror det hviler en viss grad av servilitet overfor EU i styringspartiene som gjør at de aldri vil benytte seg av noe vetorett som de faktisk har på en god del forslag og innstillinger som kommer fra EU. Og det vi har den saken vi har merket mest til, da, det var jo det stortingsvedtaket av 22. mars i 2018, fremlagt av daværende olje- og energiminister Terje Søviknes i Fremskrittspartiet, som gikk ut på å da innlemme EUs energilov, den såkalte energipakke 3, EUs energilov, i det norske lovverket, hvor forvaltningsmyndigheten for norsk kraft formelt legges inn under EUs energibyrå ACER, som har da et overvåkningsorgan i Norge som heter RME, som på papiret sorterer under NVE, men i realiteten er EUs overvåkningsorgan i Norge, for å tilse at den EUs energilov blir overholdt. Og dermed har norske politikere puttet seg inn i et ganske tydelig dilemma. Det du og en del har jo lagt merke til at det har vært en del sånn strid om på en måte hva som er jurisdiksjonen til ACER rent faktisk over norsk politikk, men du er av den oppfatningen at vi i praksis har gitt fra oss suverenitet over energi og kraftpolitikken, stemmer det? Absolutt. Gjennom ACER. Mm. Absolutt. Altså, det er jo ikke noe tvil om det. Det er en pågående rettsak, eller det skal bli en rettsak vedrørende. Og vi husker jo godt debatten den gangen, som var mellom professor emeritus Eivind Smith, og da olje- og energiminister Terje Søviknes, hvor Eivind Smith mente at en slik avgjørelse, det er en suverenitetsavgivelse. Det er i strid med grunnlovens paragraf 1, altså første, om Norge som et udelelig rike, og så videre. Og det burde, han mente at det burde være en avstemning i Stortinget som kommer inn under kategorien å endre på grunnloven, og det krever jo ikke bare simpelt flertall, det krever 2/3 flertall. Mm. Og det ville ikke vært jeg tror ikke det ville vært 2/3 flertall for det, men det ville ikke vært. Og mens Terje Søviknes argumenterte sterkt for at her trengtes bare et simpelt flertall, altså 50% pluss. Mm. Og sånn gikk det. Og det er vel det den kommende rettssaken skal handle om, hvorvidt det var en suverenitetsavgivelse. Og når man ser hvordan Arbeiderpartiet i regjering har håndtert det i ettertid, når problemene med dette meldte seg, og det meldte seg allerede sommeren 2021, lenge før stortingsvalget, uten at det var noen som helst som debatt om disse tingene i forbindelse med stortingsvalget. Stortingsvalget i 2021 var jo en farse, det handlet kun om klima. Og så kan du se hvordan Høyre har forholdt seg til dette her etter stortingsvalget. De siste helt stille i båten,
Der er jo Høyre er jo den største altså den største støttespilleren til Arbeiderpartiet. Dette. Det så man jo tydelig under Arendalskonferansen i fjor, da partilederne debatterte problemstillingen. Da var jo fortsatt Høyre altså Høyre vil jo ikke de har det samme ståstedet som ja. Arbeiderpartiet, og kanskje vil gå enda lenger. Så har det ikke vært noen vilje i alle fall til å benytte seg av vetoretten. Det er en EU-servilitet. Jeg tror det er viktig for både Erna Solberg og Jonas Gahr Støre å møte Ursula von der Leyen som en god venn. Mm. Det blir litt sånn som den rapsangen stå i mindre grupper og prate avansert. Jeg tror det er det de liker å gjøre når de er i møte med sine, hva skal vi si, likesinnede i Brussel. Mm. Men da snakker du om at du rett og slett mener at norske politikere og kanskje også toppbyråkrater har et for mindre verdighetskompleks da? Ja, altså jeg vet jo ikke deres motiv for hva de vil, men jeg bare ser på jeg synes det er bortkastet å bruke for mye tid på hva slags forestillinger de har, eller hva slags motiver de har. Jeg bare ser på hva slags handlinger de utfører. Ja, men altså, grunnen til at jeg spør at det kan være interessant å se på en måte motivasjonen for det, det handler jo også om på en måte, hvordan du eventuelt kan motvirke det og gjøre noe med det, for at hvis det er nærmest en personlig at man oppfyller et eller annet personlig behov, så vil det veldig fort være sånn at nesten uansett hvilke personer vi putter inn i de posisjonene, så vil de handle på samme måten. Litt, ikke sant? Vi kan kanskje snakke litt om det, hvorfor i alle dager tok Fremskrittspartiet denne posisjonen når det gjelder energipolitikken som de har, samtidig som de på mange andre områder i hvert fall har prøvd å fronte en form for sånn nasjonal linje. Mens dette jo er ikke sant? Dette er jo det du mener, og det er mange andre som mener det også, at dette er en overgivelse av suverenitet. For og litt av grunnen til at jeg mener det er interessant å snakke om det også, er jo at det er mange som lager seg sine egne forestillinger og ideer og teorier om hvorfor denne globaliseringen foregår, eller det er jo det de bruker som ord, beskrivelse på tilknytningen til disse overnasjonale organisasjonene som EU er et eksempel på, det er at det er på en måte, ikke sant, at det er styrt og kontrollert av en liten elite, som har på en måte også da, ikke sant, og gjerne nevne World Economic Forum og EU trekkes fram av andre grupperinger, hvor det da er snakk om at man har på en måte trukket inn visse eliter i alle landene for å være med på dette. Og så er spørsmålet, hvordan foregår den problemet? Så det er veldig mange som gjør seg sine egne spekulasjoner om hvorfor. Samtidig som jeg tror, i hvert fall ut fra min erfaring, det er at det er en mindre grad av et sånt ondskapsfullt nettverk enn det er personlige tilpasninger og ting folk opplever som naturlig å gjøre når de har de og de posisjonene. Det er grunnen til at det er, ikke sant, for hvorfor, og det vil jo, men jeg tror også spille inn på hvis folk tenker, ja, men kommer da Industri- og Næringspartiet til å faktisk klare noe annet hvis dere kommer i posisjon? Altså det er faktisk litt interessant å se på hvorfor personer gjør som de gjør. Ja. Ja, det er selvfølgelig er det interessant. Når det gjelder sånne ondskapsfulle nettverk av eliter som svak, jeg bruker ikke så mye tid på det, og det er heller ikke noe som vi i INP filosoferer så veldig mye over. Altså jeg har registrert at det har vært et stort tema på sosiale medier, og altså, det kan være en viss sannhetsgehalt i noe av det, og annet er litt sånn konspirasjonsteorier. Men jeg liker ikke ordet konspirasjonsteori, bare for å si det sånn, fordi at det begrepet er blitt misbrukt. Er man uenig med noen, så har jo det liksom, ja, det der er konspirasjonsteori, ikke sant? Mm. Så det, altså, jeg prøvde meg for eksempel for snart 3 år siden, sommeren 2020, med en liten digresjon,
i en diskusjon og et selskap med flere mennesker. Dette var den første, hva skal vi si, åpningen hvor det var tillatt å møtes mer enn 5 stykker under coviden, og vi var en ganske mange. Jeg sa at det kan jo tenkes, sa jeg, at opprinnelsen til covid eller koronaviruset er en lekkasje fra den viruslaboratoriet i Wuhan i Kina. Og at det ikke har hoppet fra flaggemus til beltedyr til menneske. Her ble jeg bare avfeid. Nei, det er konspirasjonsteori. Det er konspirasjonsteori. Ok, så det ble ikke mer diskusjon om det. Men så, nå har jo liksom det blitt slik at den mest plausible forklaringen er at det har vært en slik lekkasje. Sånn, da har vi parkert konspirasjonsteori. Men at det finnes konspirasjonsteorier som lever i beste velgående, det er det. Altså at hvem stod bak 9-11 og så alt dette. Men tilbake til hva motivet kan være for denne, det som jeg kaller EU-serviliteten da. Det er jo ulike syn da, ulike syn på hva som, på, altså ulike verdensanskuelser. Og noen tror på globalisme, noen tror for eksempel, altså hvis du spør, du går rent til en, la oss si til et Boston Consulting eller til McKinsey eller noen av disse konsulentfirmaene som er veldig flinke til å markedsføre seg, veldig usedvanlig breite mennesker, top-notch for alle universiteter. Der fremmes et sånt syn hvor kanskje jeg banaliserer det litt, men for eksempel at tyggegummi og strøm, ja, ok, det er to varer. Hvorfor skal det være forskjellig? Og så kan man jo i en sånn, og det gjelder for så vidt alle varer, ferskvann, hvorfor skal det være annerledes for det enn en snickers og tyggis og klær? Altså, sånn at, men bare for å parkere den, der er det et ulikt syn, så jeg mener at ja, jeg er, på en måte, jeg anser meg selv som markedsliberalist, men jeg har jo kommet til en erkjennelse i voksen alder om at det er noe som er infrastruktur, og noe som ikke er det. Altså, vi er ikke avhengige av tyggis og snickers, men vi er faktisk avhengige av strøm. Det er en del av norsk infrastruktur, og det har vært lagt til rette for. Altså, vi kan ikke, det er jo ikke lov med oljefyr lenger. Vi har ikke noe system for å fyre med gass. Men da snakker vi om liksom, de strategisk viktige funksjonene da, eller næringene. Hva er de strategisk viktige næringene, funksjonene som du mener at vi ikke bare kan la hva skal jeg si, markedet styre helt og fullt? Det handler om at folk skal ha lys og varme i sine hjem. Det er ikke nødvendigvis energi. Energi. For å sitere en veldig mislikt president, amerikansk president, han sa også noe fornuftig, selv om han kanskje tidvis du snakker om Trump? Ja. Han lot jo aldri en diskusjon gå fra seg, for å si det sånn. Han skulle jo absolutt inn i enhver konflikt, og det sies jo også at man muligens har Tourette's, altså han eller har humor som ikke alltid faller så i god jord, men han har i hvert fall sagt noen fornuftige ting, og det ene han sa at trade is wonderful, but energy is a whole different story. Og det er jeg faktisk enig i. Men tilbake til motivene for EU-serviliteten. Det hersker ulike syn, og det er fair enough. Men vi har ikke det synet, og jeg synes ikke det er noe særlig fruktbart å spekulere om det er noen krefter bak som legger press på de som har et annet syn enn det jeg har. For det vil jo bare medføre at, ja, men hvem representerer du da? Representerer du oljeselskapene, for eksempel? Altså, det blir, alle sånne debatter blir sånn metadebatt. Så hvis jeg skal diskutere med en, om det er fra Europabevegelsen, eller fra Høyre, eller Arbeiderpartiet,
om EØS og EU-spørsmål, så er ikke jeg så veldig opptatt av, jeg kan ikke komme, ja, men vet du, det sitter noen i Davos bak og bestemmer hva du skal mene. Mm. Altså, du kommer ingen vei videre, for da blir det, får du som svar, nei, det er det ikke, og hvem er det som bestemmer hva du skal mene, og så videre. Altså, mm. vi er kommet i en sånn situasjon i samfunnet hvor en, omtrent en hver debatt blir en slags metadebatt mm. om hvorfor du mener det du mener. Mm. Jeg synes det er mye mer fruktbart å begrunne det, du, det man sier og mener med faktisk noe som er reelt og målbart. Og så får de andre ha en annen mening. Jeg mener i hvert fall at den EU-serviliteten, den har skadet Norge, spesielt i kraft, hva gjelder kraft. Og for eksempel et direktiv nå som skal kreve en viss sånn et nytt sånn isolasjonsdirektiv som gjør at det kan pålegges enorme kostnader for huseiere i Norge som ikke følger en spesiell standard fra EU. Mm. Her er det noen må si stopp, ikke sant? Noen må liksom begrense. Altså, i Norge så gjør vi det sånn. Norge har et... ja, vi har høyere energiforbruk. Vi bruker 7 milliarder kilowattimer mer i januar enn i juli. Det er fordi det faktisk er kaldere i Norge enn det er i Paris og Brussel om vinteren. Mm. Så da blir forbruksmønstret sånn. Så jeg mener at hvis man kunne debattere liksom på sak, i stedet for å trekke inn så mye sånne der metadiskusjonspregede elementer, så hadde man kommet mye lengre enn det man har gjort i dag. Mm. Og jeg er ikke noe spesielt begeistret for altså, disse signalene som kommer fra World Economic Forum. Der samles det jo en gang i året, og det er jo aldri så mye privatfly samlet på ett sted som under den eventen, og så sitter de og snakker om klima. For meg virker det bare, akkurat det virker bare absurd. Mm. Det kan jo være elementer som de diskuterer i World Economic Forum, hvor sterke, innflytelserike mennesker og bedrifter møtes for å diskutere ulike problemstillinger. Mm. Det er helt fair, det. Mm. Men i det øyeblikket det blir lagt politiske føringer ut fra et slikt forum, så begynner det å bli litt skummelt. Mm. Og på samme måte så er jo EU, uten at jeg vil koble de to, så er jo EU blitt et mye mer og mer politisk organ som legger overnasjonale føringer. Og det er overhovedet ingen demokrati. Det er jo ikke, Ursula von der Leyen er jo ikke valgt som EU-president. Så det er jo, og det samme gjelder jo FN. Mm. Når Iran ble hentet inn i kommisjonen for menneskerettigheter, så det ble trukket inn for å lede den kommisjonen om menneskerettigheter, det i seg selv er jo en absurditet. Mm. Men det er klart at FN, der har jo hvert land en stemme. En ting er Sikkerhetsrådet, hold det til side, men FN-forsamling er hvert landets stemme. Mm. Og det er jo slik at hvis flertallet i FN, som består av veldig, veldig mange land som jeg vil tro mange i norske samfunnet ikke vil på en måte assosiere seg med, de er også en stemme, og hvis de stemmer for at Iran skal da inn og representere på en måte menneskerettighetskommisjonen avsnittet i FN, så er det de stemmer på. Mm. Men for oss virker jo det helt absurd. Mm. Ja, for du vil ha mer nasjonal kontroll på beslutningene, og er av den oppfatningen at man må ha nærhet til problemstillingene for også å komme opp med de beste løsningene. Altså litt den debatten som har vært i Norge før dette her i forhold til, ikke sant, altså sentralisering og lokaldemokrati og den pakka der. Mm. Absolutt. Og det er jo, når det gjelder EU, at jeg er helt enig at man skal ha en samhandel, helst mest mulig frihandel, prøve å liksom, egentlig i prinsippet av minst mulig tollbarrierer, ha
og ikke minst tekniske handelshindre, slik at man har de, på en måte, de samme stikkomp. Altså har noen standarder da, som man kan... Men så er det spørsmålet, hvor langt skal man gå i de spørsmålene? Der har vi jo endt opp med noen absurditeter. Ja, jeg vil gjerne, hvis jeg reiser til Tyskland og har med min barbermaskin, så er det veldig praktisk å stikke kontakten inn i en lik kontakt som det er i Tyskland, ikke sant? Og så videre. Det er en del som er... burde være opplagt. Mm. Og så spørs det hvor langt skal det gå i overstyret, og så begynner du å bevege deg inn i politikken, og hva slags skattepolitikk skal du ha, og så videre. Det kan jo være fornuftig at... altså, det med skattepolitikk, det vil jo utjevne seg, fordi at landene vil jo da konkurrere seg imellom, og etter hvert få en mer en sammenlignbar skattepolitikk, slik Norge opererer i dag, så flykter jo veldig mange bedriftseiere til Schweiz. Og jeg tenker ikke på arvinger. En ting er arvinger som flytter til Schweiz, det er en ting, men jeg tenker på de som har det genet da. Og det trenger ikke nødvendigvis være veldig høyt utdannte mennesker. Altså, veldig høyt utdannte mennesker, inkludert meg selv, er jo mer sånn risikoavers, ikke sant? Ja, tør vi det? Liksom, mens andre har jo mer sånn go for it liksom, og det er klart det er mange som mislykkes, men de som lykkes, ja vel, så tjener de seg rike da. Men det betyr ikke at de har en stor pengesekk som de alltid kan liksom åpne og betale skatt av. Så en god del av disse menneskene som har det genet, de har da flyttet til Schweiz, og det er sikkert, og det er ikke bare milliardærer, det er ganske mange formuene i Norge, som, og jeg så listen, så var jeg overrasket over hvor langt ned i formue folk hadde for å faktisk ha flyttet til Schweiz, eller Sverige, eller eventuelt i Spania. Sånn at, og det er jo et utslag at man har plutselig skrudd til skatteskruen i Norge, og ja vel, en ting er at hvis man ikke tilpasser seg andre land, vel, så blir det en tilpassning uansett, for de som blir hardest rammet av det, de flytter ut. Mm. Sånn er det. Mm. Og det fungerer. Synd, men det fungerer. Mm. Og det er uheldig. Det er svært uheldig. Mm. Fordi at en norsk eid bedrift, de vil jo få et, på grunn av beskatningen av det norske eierskapet, så vil det være styrende for bedriftens disposisjon av overskuddet. Sånn burde det ikke være. Det betyr at... I praksis her så vil altså utenlandsk eide virksomheter ha, med et annet skattetrykk, ha større evne til å på en måte reinvestere i sin egen bedrift, mens norske eiere vil selge aksjer eller ta ut utbytte for å betale formuesskatt, hvis jeg har forstått argumentene riktig. Helt riktig. Og når du øker skattegrunnlaget, og når du øker formuesskattesatsen, og når du i tillegg øker utbytteskattesatsen, så vil jo en norsk eid bedrift, den vil jo få en ulempe i forhold til en konkurrent som er utenlandsk eid. Mm. Fordi at beskatningen av eierskapet blir forskjellig. Mm. Og det handler jo om at hva skal en bedrift bruke sitt overskudd til, for det kommer jo også år hvor bedriften går med underskudd, men verdien, la oss si at dette ikke er et børsnotert selskap, da, men et privat eid selskap, så er den bokførte verdien av egenkapitalen som er grunnlaget for beskatningen. Og du kan si at, og den vil jo være der selv om bedriften går dårlig et par år, men like fullt så må eieren ut med dette her. Hvor skal han hente penger? Jo, da kan han hente penger fra retained earnings, da, eller tidligere opptjent egenkapital i bedriften. Men det er ikke nødvendigvis slik at bedriften sitter med masse cash i kassa. Nei. Og da får man et problem. Og det er klart, men over tid så vil norsk eide bedrifter, om de er børsnotert eller ikke, vil få en ulempe i forhold til utenlandsk eide bedrifter som konkurrerer i det norske markedet.
Og det handler rett og slett om, om hvordan man disponerer midler til, la oss si, vekstplaner, etc. Eller for eksempel hvis du har et, ikke-børsnotert selskap i Norge da, som vurderer å gjøre en transaksjon, du skal vokse bedriften, kanskje de vurderer eventuelt børsnotering for å få tilgang til aksjemarkedet, for å skaffe finansiering til videre vekst. Da vil jo ikke lenger være den bokførte egenkapitalen som gjelder. La oss si at dette har vært en bedrift som har vært drevet godt i mange år, og har helt åpenbart en verdi langt over den bokførte verdien i det øyeblikket de gjør en transaksjon med en motpart, og ikke er børsnotert, så vil de likevel få en prising opp på den egenkapitalen som er i selskapet. Det blir grunnlag for beskatning, og hvis de går på børs, så får du da markedsverdien på den, og den kan jo plutselig være 10 ganger den bokførte egenkapitalen, altså den opprinnelige innskuttet og akkumulerte egenkapitalen, rett og slett for at bedriften går inn i en vekstfase med god inntjening. Og da vil jo eieren plutselig oppleve at liksom formuesskatten blir tidoblet, og med de nye satsene og måten, så blir det jo mer enn tidoblet. Sånn at det er ikke noe rart at folk flytter når de er i en sånn situasjon. Du får begrenset din handlingsfrihet. Sånn er det bare. Men hvorfor tror du, men ut fra det du sier også, og da, måten på en måte debatten tar retning i Norge, og samtidig med så mange som nå flytter ut, og hva det har av konsekvenser når det gjelder skatteinntekten, så er min antakelse at dette kommer til å reverseres. Ja, altså det er på en måte ikke... Det er ikke bærekraftig. Det er ikke bærekraftig, sant? Nei, det er ikke bærekraftig i det hele tatt. Så det kommer jo til å bli reversert på et eller annet tidspunkt. Men det er jo fortsatt mer enn 2 år til stortingsvalget. Og det spørs hvilke konstellasjoner som kommer på plass da eventuelt. Vel, hvis folk stemmer Arbeiderpartiet og SV og MDG og Rødt og sånn videre, vel, så er det sånn du vil ha det da, men da er det konsekvensen. Det kan godt være, det er mange politikere, og ikke bare på venstresiden, som tenker at ja vel, Norge har jo så gode inntekter som de har, eller ikke vel, så putt, det spiller ingen rolle om det forsvinner et par 3 milliardærer, uten å tenke over at det kanskje ikke nødvendigvis bare er milliardærer som flytter. Og dette, sånn i første omgang, har kanskje ikke så mye å si for arbeidsplassene, men etter hvert som norsk eide bedrifter, det er kanskje utenlandske eide bedrifter da, etablerer flere arbeidsplasser i Norge, det kan godt være, men når de og det ville jo i så fall vært positivt, men når de skrur til skattene generelt, så er det jo kanskje, og etter hvert har ødelagt et norsk konkurransefortrinn som var billig kraft, så kan det jo være at utenlandske eide bedrifter tenker som så at nei, vet du hva, Norge, det, ja, vi er vel greit posisjonert i Norge, det overskuddet som vi eventuelt henter derfra, det kanskje vi investerer i andre land. Sånn fungerer det. Og det vil over tid alltid gå mot en eller annen form for likevekt. Og den likevekten, hvis man tenker en sånn finansielt når det gjelder næringsliv, den taler nå til Norges ulempe. Og det er en av forklaringene på hvorfor kronen har svekket seg. Det er helt åpenbart. Ja, for du mener at utenlandske miljøer har mistet troen på Norge, og at det er grunn til at... Helt åpenbart. Helt åpenbart. Det sies at jeg har også fått med meg at i debatten på sosiale medier at kronen har svekket seg fordi at Norges Bank selger så mye kroner. Norges Bank selger jo kroner også. Og det skjer med en viss forsinkelse, kan du si. Jeg skal prøve å forklare det på en forståelig måte. Men Norge er gjennom en syklus netto kjøper av kroner, med mindre man da øker pengemengden da, slik at det blir en likevekt. Men det gjør ikke Norges Bank, eller? Det kan godt være at de øker pengemengden indirekte gjennom utlån og bankutlån, men det som, altså oljeselskapene,
du kan tenke, eller oljeskapene, all form for eksportindustri, der oljeselskapene er helt dominerende. Deres inntekt, den i dollar og euro. Mm. Euro for gassen, dollar for oljen. Eller dollar for gassen også, hvis du skiper den til med LNG. Og hva gjør oljeselskapene? Jo, de har mange ansatte i Norge, de har mange underleverandører i Norge, og de kjøper da kroner for å betale norske lønninger og norske underleverandører, med mindre underleverandøren får betaling i dollar da. Men da må i så fall underleverandøren veksle om og lønne sine ansatte i kroner. Men så kommer den store vekslingen, og det jo skatten som oljeselskapene betaler inn til den norske stat. Mm. Den skal betales inn i kroner. Mm. Og da må det veksles mye dollar. Mm. Det selges mye dollar for å kjøpe mye kroner. Mm. Det i seg selv skulle jo være prisdrivende. Mm. Oljeselskapene, de går ikke og annonserer at de skal kjøpe så og så mye kroner. Det gjør de sånn underveis. De markerer ikke sin posisjon i markedet for sitt kronekjøp. Nei. Alright. Så er skatten betalt, det vil si oljeselskapene betaler det i 6 bolker, 3 bolker i det inneværende året, og 3 bolker i det påfølgende året. Ok, så er skatten betalt inn i kroner, og hvor havner de skattepengene? Jo, de kommer inn, men det meste av det kommer jo inn i oljefondet, eller inn til Norges Bank da. Mm. Og så er det jo noe av de pengene som brukes gjennom handlingsregelen, altså som styrer hvor mye av hvor mye av oljefondets verdi kan vi bruke. Mm. Så en del da blir værende i kroner og gå inn og liksom dekke opp for det oljekorrigerte underskuddet. Ja, og det brukes da i hovedsak i Norge med bruk av norske kroner, sant? Nettopp. Ja. Men resten, det skal inn på oljefondet. Mm. Og det er jo mest, altså i fjor var mesteparten av de skatteinntektene fra oljeselskapene, det kom jo inn i oljefondet. Mm. Og hva må Norges Bank gjøre da med alle de kronene? Jo, de må jo selge de kronene da. De selger de kronene ut, veksler de inn i de valutaene som Nicolai Tangen skal investere for. Mm. Han styrer jo oljefondet, han investerer jo ikke i Norge, han investerer i EU, han investerer jo da i euro, i dollar, i yen og pund og så videre. Mm. La oss si, det de 4 store valutaene, også sveitsfrank. Mm. Roche i Schweiz er et av de store investeringene i oljefondet. Mm. Men der finner du de skal kjøpe litt flere aksjer i Apple, Microsoft, Exxon, Roche, Nestlé og så videre. Mitsubishi. Sånn at da sitter jo Tangen eller Norges Bank veksler da om dette her til de valutaene som oljefondet skal investere i, og da må de selvfølgelig selge kroner. Mm. Og så er det ikke nødvendig. Ja, fordi der har de ikke noe valg, sant? Altså, det er ikke noe poeng i å, holdt jeg på å si, sitte med en hel haug med norske kroner for oljefondet, sant? Altså, de er forpliktet til å selge for i hele tatt å kunne investere det i. Og det er mandatet til, mandatet til en Norges Bank. Ja, hvis ikke så ville de enten måtte på en måte bare sylte de kronene ned og la de være uvirksomme, eller investere de i det norske aksjemarkedet, sant? Ja, men det har de ikke mandat til. Nei, de har ikke, altså det er ikke det er jo ikke i oljefondets mandat, og det ville jo blitt helt absurd hvis alt skulle inn til folketrygdefondet da, det som heter det, altså Norges Bank Invest, NBIM, ja. Norges Bank Investment Management, altså i Norge da. Liksom. Ja. Altså hvis de skulle gjort det, så ville jo staten blitt stadig større eiere på Oslo Børs, og de er jo store nok som de er, må jeg si, med Equinor og med Norsk Hydro og med Yara og med Telenor og Norske Bank og Kongsberg Gruppen, etc. Altså, staten er jo allerede den største investoren på Oslo Børs. Ja. Men ok, disse pengene, hvis man ikke veksler de om til noe
Nicolai Tangen kan investere i, vel, så vil jo bare ligge til en hev med norske kroner der, da, som uvirksomme. Så det ville jo vært litt dumt. Ja. Så, og da vil jo, mens, og da skjer det sånne, i sånne, særlig sånn på vårparten, når du har fått inn, begynner å få inn de store bolk, altså den store skatteinngangen fra oljeselskapene, som i fjor for eksempel, det blir antagelig litt mindre i år, for prisene, særlig gassprisen, er mindre i år enn hva den var i fjor, så vil du få en sånn, en bølge av kronesalg fra Norges Bank i den perioden vi er igjennom nå. Mm. Og det i seg selv, isolert sett, altså når man selger mer i kroner enn man kjøper, så vel, da svekkes jo kronen alt annet likt. Ikke sant? Trenger ikke gjøre det, men alt annet likt svekkes kronen. Men over tid så kjøpes det og selges selv omtrent like mengde kroner. Det vil si, Norge har jo mer eksport enn import, i alle fall de siste par årene. Og da, etter at oljeprisen kom seg opp igjen, sånn at da vil det jo være en, da vil Norge på en måte bli en netto kjøper av kronen totalt sett da. Altså norske virksomheter, altså virksomheter i Norge og Norges Bank vil jo da være en netto kjøper av kronen. Så det er jo ikke, kronen den har jo svekket seg gradvis siden 2013. Den svekkelsen har jo akselerert under Støre, men for all del. Men hvis jeg, for at dette er interessant, jeg tror det er mange som på en måte sliter med å fullt ut forstå hva som foregår i dette valutamarkedet der, så er det veldig nyttig det du snakker om. Men hvis jeg forstår deg riktig og forstår på en måte systemet riktig, så må jo da Norges Bank gjennom oljefondet og disse oljeselskapene være de veldig dominerende aktørene når det gjelder kjøp og salg av norske kroner. Absolutt. Ja. Men i og med at det er, holdt jeg på å si, en rimelig grad av balanse der mellom kjøp og salg, ja, hvorfor da, holdt jeg på å si, hvorfor svekkes da kronen? Altså, da, er det da noen marginale miljøer, holdt jeg på å si, eller store hedgefond i utlandet som på en måte, holdt jeg på å si, er nett og selgere av kroner, som da er de som har mistet tiltroen til norsk økonomi, og som er de som selger. Hva er mekanismen egentlig på at, ikke sant, når de store aktørene nærmest er i balanse på kjøp og salg, hvorfor går da kursen ned? Jo, det er sånn som du var inne på. Det er en sviktende tillit til norsk økonomi. Så det er disse marginale kjøperne og selgerne som gjør det av investeringshensyn, som påvirker kursen nedover etter din oppfatning. Riktig. Og Espen Henriksen, professor, han hadde en interessant artikkel om det i Dagens Næringsliv i går, hvor han faktisk brukte ordet tilkarringsvirksomhet. Altså, hvis man ser Norge, hvis man sitter da i London eller i New York eller Genève eller Tokyo, et eller annet sted, og driver et globalt investeringsfond, og man vurderer hvor skal man plassere pengene, så gjøres det jo noen makrovurderinger, og så ser man på, for eksempel blant OECD-landene, så finner man, ja, Norge har jo tradisjonelt vært et veldig interessant land å investere i. Ok, hva er det vi investerer i Norge? Jo, vi går på OBX-en, altså den, ikke hovedindeksen, men altså de 25 mest likvide selskapene som stort sett tiltrekker seg i stor grad utenlandske investorer, utenlandske investorfond, altså utenlandske pensjonsfond, etc. Ja. Og der er det jo typisk sånn Yara, Hydro, Equinor, Telenor og så videre som befinner seg på den listen. Og så er det alltid sånn, hver så gjøres det en sånn rullering, så er det alltid noen som faller ut av listen, og noen som kommer inn på listen og så videre. Men de store selskapene, de er der alltid, for det er der hvor aksjen er mest likvid. Det er minst transaksjonsrisiko å investere. Equinor for eksempel, det flippes jo drøssevis aksjer hver eneste dag. Du har ikke noe, det er veldig, hvis du går på bid-ask eller differens mellom tilbyder og et spørsmål, tilbyder og kjøper på aksjen, så er det en veldig, veldig, veldig tynn margin. Så det er liksom, det er ikke noe transaksjonsrisiko på disse. Og transaksjonsrisiko er jo en faktor som alle investorer som forvalter er opptatt av. Og når man tenker at norsk økonomi, hvis det blir en sånn, uten at det nødvendigvis er direkte relatert til akkurat investeringsobjektet, men si at man ser at på OECD at norsk
økonomi, den har utviklet seg slik at vel, det er stadig større del av offentlig pengebruk som preger den totale BNP-en i landet. Regjeringen har kansellert den viktigste driveren for investeringer i Norge, som er da konsesjonsrundene i Nordsjøen. Nå har de riktig nok holder i livet de mellomrundene som er tilbakeleverte blokker. Ja, det kan jo være masse verdi i det, men altså konsesjonsrundene og åpne nye områder, det har vært den viktigste driveren for investeringer i Norge, det må man bare være ærlig om. Den er kansellert. Regjeringen har pålagt dette lille rare landet der oppe i nord verdens suverent strengeste utslippskutt. Enda landet har verdens nest laveste utslipp per energienhet brukt etter Island. Det er det mange som ikke får til å henge sammen. Og så hører de at ja, men det er mye støy, ja, men Norge bruker så mye energi. Ja, men så ser de at Norge ligger der oppe på kloden, som har antagelig det, ved siden av Island og Finland har vi det nordligste befolkningstyngdepunktet i verden. Så der klart de bruker mer energi om vinteren. Ja, og så er det jo en voldsom metallproduksjon i det landet, så de bruker vannkraften sin til å produsere metaller som vi her ellers i verden bruker kullkraft til. Riktig nok går det en litt kull inn i prosessen for å fremstille disse metallene, men allikevel. Så synes jo folk dette er litt pussig at Norge skal ha den strengeste, men så hører de på politikerne, så sier regjeringen sier at vi har lagt oss på samme linje som EU. Og så tenker de, nei, men dette stemmer jo ikke. Ja, prosentvis har de lagt seg på samme linje som EU, men hallo, utgangspunktet er litt forskjellig, sånn at konsekvensen av dette blir jo at det blir den suverent strengeste. Og så tenker de at hva slags regjering er det som styrer det landet der? Og så skal de bruke masse offentlige penger, og de skal ikke redusere budsjettene sine, de skal øke budsjettene, for de skal bruke penger på en rekke saker og ting som ikke lønner seg. De skal bygge batterifabrikker. Altså, så tenker jeg at bygge batterifabrikker, dette landet er jo selvforsynt med vannkraft. Hvorfor skal de det? Har den nasjonen der noen kompetanse på fremstilling av batterier? Kompetanse på det ligger jo gjerne i de landene hvor man fremstiller biler. Japan, Tyskland, USA. Så det er pussig hva de holder på med. Og så skal de sette i gang med havvind, bygge vindmøller til havs, som kommer til å få en produksjonskostnad på oppimot 2 kroner. Hva er det de driver med? Det som vi så på som Norge var et land som hadde en naturlig fortrinn med lave kraftpriser fra naturens side. Og så skal du ha politikere som skal ødelegge dette her, så klarer de ikke å regne en gang når de sier det er på samme linje. Altså, ikke kan de regne og gjøre gale beslutninger. Vet du hva? Ja. Hvis du sitter som forvalter la oss si, i London eller Genève, og så tenker du, skal jeg ha den posten min i Equinor, eller skal jeg putte de pengene i Exxon? Og så tar de en beslutning, vel, vi selger Equinor, og så kjøper vi Exxon, ferdig med det. Det er, sånn, det er det som skjer, og når de gjør det, så må de da selge aksjene, og så selger de kronene, og så kjøper de Exxon. Kursutviklingen i Equinor mot Exxon i løpet av siste året, så Exxon er liksom opp under all time high, mens Equinor er ned 20%. De har det samme produktet. What the heck? For det du sier, hvis jeg forstår deg rett, det er at altså de store kapitalforvalterne, om det er hedgefond eller ulike pensjonskasser rundt omkring, de har tilgang på analytikere som sitter og går ganske grundig inn i hvert enkelt lands økonomiske politikk, makropolitikk, og sammenligner dem. Og lager analyser av det, og holdt jeg på å si, sender det videre i systemet, som forvalterne tar avgjørelser på bakgrunn av, når det gjelder hvilke land og sektorer de skal. Og det er på en måte, holdt jeg på å si,
det er kompetente folk? Er det det du, altså, dette, de gjør en grundig jobb? Ja, absolutt. Og de er da på mange måter, hva skal jeg si, bedre, fordi de sitter utenfor kanskje også til å se ting enn hvis man sitter selv på en måte oppe i alle detaljene. Ja, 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 helt åpenbart. De er jo opptatt av å, de har jo et mandat til å, hva skal vi si, altså målet er selvfølgelig, for de er jo å få best mulig avkastning på pengene, og mandatet kan være så mangt. Det kan være at det er et, la oss si det representerer et pensjonsfond. Da er de forpliktet til alt millioner av pensjonssparere rundt forbi. De er vel ikke interessert i å, de vil at pensjonsfondet skal ha best mulig avkastning. De er jo ikke interessert i å investere i et land hvor politikerne ikke kan regne og ta gale beslutninger, men sier de riktige beslutninger. Altså de kan si hva som helst, men de ser hva er det de sier, og hvordan handler de? Og dette blir jo analysert i løpet av sånn. Du kan spørre deg hvor mange pensjonsfond er det som ville investert tungt med penger i Venezuela eller Zimbabwe? Som Zimbabwe i sin tid var Afrikas, et av Afrikas mest blomstrende økonomier, godt stykke tilbake riktig nok, men, eller Venezuela, hvor det har gått helt gærent. Så nå skal ikke jeg sammenligne det for øvrig, men der har valutaen gått to pieces, enda de er blant verdens mest ressursrike land. Men det som også da er, for det, du, det er kanskje også greit å, hva skal jeg si, å si helt eksplisitt, er at når vi snakker om kjøp og salg av kroner, så handler det i liten grad om at de på en måte kjøper kroner for å på en måte sitte på kronene som sådan i påvente av noe. Det er for å kjøpe, altså de trenger kroner for å kjøpe aksjer eller andre. Helt riktig. Ja, i Norge. Ja, ja. Altså det, hvis du bare kjøper og selger valuta, så da er det jo ren valutaspekulasjon. Det er klart en god del banker og tradere gjør det. Ja, men det er ikke den nei, som på en måte påvirker kronekursen, etter din oppfatning. Ja, Det underliggende er jo at du ønsker å investere i et land. Da må du jo veksle inn i det landets valuta. Noen nylige eksempel var den der Shell-prosjektet på Åmli, nede på Sørlandet, hvor de skulle lage biodrivstofffabrikk. Der var det jo opprinnelig, Shell var inne der som på en måte en slags garantist og investor for dette prosjektet, og det skulle koste en 3-4 milliarder å bygge en biodrivstofffabrikk på Åmli. Jeg husker ikke hvor mye de hadde investert, men og dette råstoffet skulle da være avfall fra skogsdrift. Altså det er brensel, bark og kvist, alt som har en selvfølgelig en brennverdi. Dette var da prosjektet, men så viser seg da at liksom dette her, altså kalkylen kom jo da ikke, var ikke lenger 3-4 milliarder, den var liksom kom opp i 10 milliarder. Og så viser seg også at teknologien, den er litt sånn tvilsom. Og så besluttet Shell at dette gjør vi ikke. Dette kan vi ikke gjøre. Vi kan ikke forsvare det. Og for våre aksjonærer. Og da sitter de der igjen. Var ikke, altså 6-7 ansatte, det var et stort oppslag for 6-7 ansatte som eventuelt mistet jobben. Men dette er et eksempel på, altså, hvis det prosjektet hadde gått fremover da, ja, for det er et prosjekt som i utgangspunktet ble heia fra norske myndigheter, sant? Riktig. Og la oss si et sånt prosjekt hadde blitt fullendt og ferdigstilt, så ville jo det betydde at det kom mer investeringer inn i Norge. Ok, da hva gjør man da hvis man sitter i Haag med euro eller London med pund, og så skal du inn i det prosjektet der, så må du kjøpe kroner da for å bygge dette her i Norge, for å betale norske underleverandører. Som skal bygge dette. Og det er typisk sånn som ville gjort at, ok, da blir etterspørsel etter kroner. Sånn. Men nå, prosjektet er lagt i skuffen, så blir det ikke noe. Og så alle
hva skal vi si, alle prosjekter og all økonomisk aktivitet som innebærer at du skal investere i et land, det vil jo dra opp valutakursen. Mm. Og i og med at, som vi er inne på innledningsvis, at Norge har jo en stor utenriksøkonomi, vi eksporterer altså i fjor 1730 milliarder til EU, vi importerer for 1400-1500 milliarder. Det er klart at når kronen svekker seg, så blir jo de varene du skal importere dyrere. Mm. Og det er det som er med på å drive inflasjonen og prisstigningen i Norge. Mm. Og jeg vil si at prisstigningen i Norge, den begynte jo ikke med nødvendigvis med kronesvekkelsen. Vi hadde jo, som jeg sa, at vi har jo hatt en kronesvekkelse siden 2013, som har akselerert nå. Mm. Den første delen av prisstigningen, vil jeg si, hadde en stagflatorisk hadde et stagflatorisk element. Og så har du fått en importert inflasjon da, som har overskygget den gjennom kronesvekkelsen. Og det stagflatoriske elementet, det var jo prissjokket på strøm. Noe så fundamentalt som strøm i Norge øker dramatisk i pris, så påvirker det alle varer og tjenester. Husleier, everything. Og det var ganske illustrerende i 2001, da så vi at KPI-ene, konsumprisindeksen, økte med 5,3%. 3,3 prosentpoeng av de 5,3 prosentene, altså 62% av økningen i KPI, det skyldtes økningen i strømprisen. Mm. Det var i 2001. Jeg har ikke helt tallet for 2002, men da kan du tenke deg at den effekten, den forplanter seg inn i alle varer og tjenester. Så den voldsomme strømprisoppgangen, selv om liksom, hver gang strømprisen er under en krone, så er det vill jubel i vindkraftlobbyen og forteller hvor smart vindkraft er. Men det er jo prisdrivende. Og det hadde en stagflatorisk effekt, for det er omtrent som en skatteøkning i Norge. For 90% av strømmen som produseres i Norge, den konsumeres jo i Norge, men plutselig blir den solgt til tyske strømpriser, eller tyske eller britiske, avhengig av hva som er høyest. Og det har jo en stagflatorisk effekt. Prisene går opp mens kjøpekraft er trukket inn. Mm. Altså du vil få en, på en måte, stagflasjon i seg selv. Alene betyr jo en nedgang, en slags kombinasjon av resesjon, men med prisstigning. Mm. Men så er den er jo, blir jo litt maskert i det faktum at krona svekket seg så veldig. Sånn at du har fått en importert inflasjon da. Som begge to virker. Og det er, når man møter en sånn inflasjon med stagflatoriske trekk, med rentehevinger, altså, så er det jo slik at sentralbanken har jo et mandat til å dempe inflasjonen. Mm. Inflasjon betyr jo prisstigning. Mm. Dempe prisstigningen ved å sette opp renten. Altså trekke litt kjøpekraft. Ikke sant. Og da vil jo, hvis du har et godt element av stagflasjon i dette her, så vil jo ikke det hjelpe. Og hvis årsaken til at kronen svekker seg er politikken, så vil det heller ikke hjelpe å skru opp renten. Mm. Og det er jo noe man bør tenke litt over, men det er klart Norges Bank følger sitt mandat. Mm. Norges Banks mandat er jo ikke å fortelle politikerne hva slags politikk de skal føre på finanspolitikk, skattepolitikk, energipolitikk og så videre. Mm. Det er jo ikke Norges Bank sitt mandat. Mm. Men heldigvis så har vi nå begynt å få noen samfunnsøkonomer som tør å ta bladet fra munnen og snakke om disse tingene. Mm. Og veldig glad for at Espen Henriksen kom med den. Mm. Og så har du hun i Sparebank 1, også veldig flink. Sånn at... men det er veldig mange samfunnsøkonomer som sitter
sitter i sine banker og snakker om rentevaluta og sånn, og så de veldig varsomme med å snakke om politikk av en eller annen pussig årsak. At ikke DNBs sjefsøkonom eller Nordeas sjefsøkonom eller kan gå ut og servere litt kraftig kost om norsk politikk sin påvirkning av renter og valuta, det synes jeg veldig pussig. Så jeg jobbet som analytiker selv en gang i tiden, ikke som makroanalytiker riktig nok, men noe av det som skapte litt liv i aksjemarkedet var jo faktisk å kjøre ganske hardt på en del synspunkter, selv om det kanskje kunne være litt ensidig, men altså, hva er kjernen i problemet her? Men jeg føler at, eller jeg opplever at stadig flere sånne økonomiske analytikere, de skal være så innmari forsiktige. Hva jeg redd det, for, liksom? Men ikke det også fordi, og du har brukt et begrep, altså kraftpolitisk, hva det kraft? Altså, for at de kraftpolitiske investeringer Nei, eller klimapolitisk kraftforbruk klimapolitisk kraftforbruk er det. Ja, vil det, korrigere, at, det kan du bare si litt om det, for at det vi jo snakker om, og det du vel også sier at man har mistet tilliten til i utlandet i forhold til hva Norge på en måte er på vei inn i, det er at hoveddelen av det vi skal på en måte satse på når det gjelder næring fremover, det handler om det klimapolitiske skiftet, ikke sant? Det var sånn at jeg hørte du har sagt 90%, og du har hentet de tallene fra andre, altså 90% av økningen i kraftforbruket som projisert frem til 2050, er knyttet til det. Kan du si litt om det? Ja, først vil jeg bare døpe om begrepet, altså jeg har brukt rent faglig kan man si at klimapolitisk kraftforbruk er et begrep som jeg har funnet på. Og det er ikke noe påfunn, det er en høyst godt dokumentert realitet bak det. Jeg vil rette det begrepet til å kalle det for klimapolitisk kraftsløsing, for det er faktisk det det er. Det er ren sløsing. Her vil sikkert mange i Fornybar Norge være sterkt uenige i det. Altså hun Åslaug Haga. Kan du bare si kort, hva er Fornybar Norge som organisasjon? Ja, Fornybar Norge heter jo tidligere Energi-Norge. Så ble det slått sammen med noe annet. Så det har de kalt seg Fornybar Norge. Det er en lobbyorganisasjon for eller kall det en slags arbeidsgiverorganisasjon for... Er det en del av NHO? Det er jeg faktisk litt usikker på. Men de representerer jo alle... De representerer for det første alle de store kraftprodusentene i Norge. Men så representerer de alle disse nye kraftprodusentene i Norge som sogner til det grønne skiftet. Og der står jo Åslaug Haga frem og var vel på Dagsnytt 18, eller var det debatten, og mente at Norge burde bruke 1000 milliarder. Ok, hvor skal de pengene komme fra? Det er selvfølgelig statskassen. Det jeg mener med klimapolitisk kraftproduksjon, eller klimapolitisk kraftsløsing, det er veldig tydelig i mine presentasjoner, og det jeg har skrevet. Altså klimapolitisk kraftsløsing, vi er godt i gang med det. Det er elektrifisering av norsk sokkel. Det er den største delen av den pågående klimapolitiske kraftsløsingen. I år vil vel det ta ca. 10 terawattimer, altså 10 milliarder kilowattimer. Og så er det jo en prognose. Ja, det er omtrent 7% av den totale produksjonen i Norge, sant? Riktig. Og så er det jo laget fremskrivninger da, som er inngått i som en del av energikommisjonsrapport, og der finnes det ulike fremskrivninger. Flere har gjort det, altså både NVE og Statnett og så videre, men det er jo Statnett sin fremskrivning som stadig går igjen, og der er det slik at de har laget prognoser frem til 30 og prognoser frem til 2050, Og heldigvis har de vært såpass åpne med hva dette er, så det går an å gå inn på hjemmesiden, der finnes det Excel-ark, så du kan laste ned hvilke kategorier og sortere de, og så videre.
Og da ser man at 90% av den projiserte kraftforbruket, altså økningen, 90% av økningen i det projiserte kraftforbruket fram til 2050, det kommer inn under det jeg kaller klimapolitisk kraftsløsing. Og da har du en økning i elektrifisering av norsk sokkel fram til 2030. De skal vel opp i en 20 terawatt. De er på 10 nå, skal opp i 20. Men der finner du, og så skal det for så vidt, og så er projeksjonen at det skal litt ned igjen fra 2030. Og det er jo ganske pussig. Altså, og det henger selvfølgelig sammen med at alle prognoser tilsier at, la oss si, vi når en topp i produksjonen av både olje og gass i 2030, med mindre man finner noen nye Johan Sverdrup-felt, da, for å si det sånn, så vil jo norsk olje- og gassproduksjon være på nedadgående trend inn på 30-tallet. Kanskje før, men det er i hvert fall det som er prognosen. Og da er det litt pussig at du skal liksom investere masse penger i å være fullinvestert i elektrifisering av sokkelen etter hvilket behovet for elektrifisering går ned. Altså, hvem i all verden ville gjort en sånn investeringsbeslutning? Du må være politiker for å gjøre noe sånt. Men ok, så det er en bit. Så kommer... Ja, for alternativet er kanskje en del som ikke... Alternativet her er å drive disse plattformene med, holdt jeg på å si, med lokal produksjon av den energien du har der ute, sant? Så langt billigere. Alle oljefelt, gassfelt, altså, det er alltid en viss kombinasjon. Det er ikke noe rene gassfelt eller rene olje. Ja, du kan si trollfelt, det er jo for så vidt et ganske rent gassfelt, men de produserer også kondensat der, altså veldig en væske, veldig lett, veldig lett olje. Alle felt er en kombinasjon olje-gass. Det kan være rene oljefelt. Det vil si oljen ligger under trykk i bakken, så er det ren væske, og i det øyeblikket trykket avlastes, så kommer det opp på toppen, så kommer gass ut av oljen, akkurat som du åpner en brus, og den gassen skal jo da sendes i et rørledning et eller annet sted. Poenget er at alt dette drives, behovet for energi der ute, så er det jo selvforsynt. Det dekkes av egen produksjon av gass. Det er den tradisjonelle måten å gjøre det på. Da har du en gassturbin som genererer strøm, kallet et aggregat offshore, som genererer strøm basert på den gassen som produseres. Og den kraften som den genererer, den går jo til å drive alt maskineriet ombord. Belysning og alt sånt. For eksempel et stort kraftbehov for mekanisk kraft er jo kompressorene. Kompressorene som skyver gassen til kontinentet. Og alt annet type maskineri, pumper, og har de en boremodul der ute, så skal jo den også drives med kraft, ikke sant? Sånn at du har på Johan Sverdrup, så anslår man at energibehovet er vel ca. 60% mekanisk kraft. Behov for mekanisk kraft, og det drives på strøm, så har du ca. 40% varme som kreves. For når man skal separere, når oljen kommer opp, råoljen kommer opp, så inneholder jo den kommer under et visst trykk, og den inneholder jo gass. Og så før man skal skipe den oljen ombord i en tanker som står og venter, så skal jo den oljen skal jo gjennom ulike separasjonstrinn, da, hvor du på en måte koker gassen ut av oljen, slik at den oljen er mest mulig stabil når den tappes som bor i tankbåten som fyker til Rotterdam og, eller andre havner. Og så blir gassen separert, og den sendes da i rørledning, og den rørledningen, det røret må jo ha trykk, og det trykket kommer jo fra den kraften som produseres i gassturbinene. Og varmen kommer jo fra spillvarmen fra disse samme turbinene. Så det er jo en total energiutnyttelsesgrad som er vesentlig høyere enn den rene el-virkningsgraden på disse turbinene. Men så har man jo funnet at man skal heller legge kabel fra land da, til å servere den kraften. Og så vil jo den lille delen av gassen som brukes i disse turbinene vil jo da bli frigjort og så sendt av gårde, og den brennes jo da et annet sted enn i Norge. Og da hevder jo noen, ja, men da brennes den til en litt høyere virkningsgrad. Ja, ok, men
Husk på det at det er også varme i moderne gassturbiner. Det er også en mulighet til å utnytte, du kan utnytte spillvarmen fra turbinene som på en måte dekker varmebehov offshore. Så det regnestykket der er jo ganske pussig, og så er det forbundet med ganske store investeringer å legge kabel ut til en plattform, og ikke minst effekttapet. Husk på at effekttapet i den sentralnettet i Norge, det utgjør omtrent 7%, det også er ca. 10 milliarder kilowattimer, eller 10 terawattimer, forsvinner i form av effekttap i nettet. Så hvordan, det regnestykket er jo litt pussig, men så har man jo da, oljeselskapene, de betaler jo en CO2-avgift, og den ble skrudd opp fra rundt 450 kroner tonne til nå er det på 790 kroner tonne, og den skal vi videre opp til 2000. Og den CO2-avgiften, den var jo opprinnelig, skal vi si, den ble jo ikke kalt CO2-avgift i sin tid, det er jo egentlig en ressursavgift. Det er jo blant annet et insentiv på at oljeskapene skal ta vare på gassen. Det er jo i henhold til liksom norsk ressursforvaltning. Sånn at det er klart, jo mer de må betale for det de bruker til å fyre de gassturbinene, pluss at de må betale EU-kvoter, hvis de, altså, og politikerne sitter og skruer opp prisen på CO2-avgiften, vel, så vil det på et eller annet tidspunkt lønne seg for oljeskapene å gjøre dette her, fordi at da slipper de å betale den, og så kan de få strøm fra land, og så kommer det bedre ut av det. Og staten, fordi da kan de også kan de stille selge den gassen de ellers ville brukt da der, men da blir litt mer gass å skyve av gårde, og det er jo også krever jo litt mer effekt og så videre, så det er langt komplisert regnestykke, men du har laget gjennom elektrifisering hvor politikerne sitter og skruer opp CO2-avgiften kombinert med at dette systemet som foregår innenfor petroleumsskatteregimet kjøper da i realiteten kraft fra land til 78% rabatt. Hvem ville ikke gjort det? Så når man regner gjennom liksom den på en måte politikerskapte besparelsen og ta hensyn til prisen de kan få på gassen hvis de selger den videre, stat, altså det forbedrer bunnlinja i oljeselskapene, og staten tar 78% av det, så kan du si at driftsmessig, kan du si at elektrifisering kanskje genererer et litt overskudd for oljeselskapene og staten. Og så spørs det om, er det i stand til å dekke investeringene for å elektrifisere, som er da 78% fradragsberettiget, hvor staten tar regningen. La oss si, i beste fall da, så kanskje det er et nullsumspill, jeg vet ikke. Men, ja, altså det er nok ikke et nullsumspill, staten sitter igjen med mesteparten, men dette systemet kjøper kraft fra land til 78% rabatt. Og hva betyr det? Jo, det betyr at du drar kraft selvfølgelig fra markedet, eller fra fastlands-Norge, som kunne vært brukt annerledes, og det bidrar til å øke etterspørselen etter kraft, som selvfølgelig går utover prisene, all den tid det er et begrenset gode. Og dette er en del av, dette er en del av den av det klimapolitiske kraftsløsingen. Ja, for da, har du noe tall? For da, nå, altså når du sier at det nærmest går i null, så er jo ikke det, har jo ikke det vært mitt inntrykk. Nei. Da, hva holdt jeg på å si, hvor mye koster det å produsere en kilowattime med gass ute på en plattform? Altså, har du noe tall på det, sånn cirka? Ja, det kommer an på, da må du begynne med prisen på gassen. Altså, hva slags gasspris er det der ute? Men hvis man tar gassprisen i EU da, i går var den med på 32 euro. Og så kan du si at energieffektiviteten i et gjennomsnittlig OECD-gasskraftverk er 45%. Da går det 2,2 kilowattimer gass. Altså hvis du har 2,2 kilowattimer gass for å produsere 1 kilowattimme strøm. Resten er varmetap. Da har du 32 euro ganger med 2,2. Det blir 70 euro per megawattime. Altså det er ca. 70 euro per megawattime. Det er ca. 70 eurocent var produksjonskostnaden.
Eller unnskyld, hva blir det? Det må være mindre. 7 eurocent. Ja. Sorry, 7 euro, 70 sorry, 7 øre eurocent. Kilowattimen omtrent ja. Da. Og så kan du gange det med 11,6. Ja. Ja, 82 øre per kilowattime var I går da. Hvis du legger gårsdagens tal, så var det 82 øre per kilowattime å produsere gassen. Gasskraft. Men I praksis da, for at dette skal på en måte kunne være lønnsomt, så vil da den kostnaden det å produsere strøm fra på land for å sende ut, må være mindre enn det I utgangspunktet. Gjennomsnittsprisen da for den produksjon som du må øke hjemme på land, eller selv om du kjører havvind, da må være under 70 øre. Ja. Sant? Men det klart at når du til enhver tid får kjøpt strøm til 78% rabatt, ja. Ja, men jeg tenker for at det skal være samfunnsøkonomisk lønnsomt. Ja da. Nei, men det som nå, og når det da, for at så vidt jeg skjønner nå, så altså, selv med de prisnivåene som ligger nå, så, og de estimatene som nå, så vil kostnaden for flytende havvind ligge på rundt 2 kroner kilowattime. Og det behovet der jo blant annet da skapt av behovet for strøm til elektrifiseringen av sokkelen. Så det jo, ja, jeg kan ikke fatte på noe som helst måte at det skal kunne kalles samfunnsøkonomisk lønnsomt å elektrifisere sokkelen. Ja. Det jo ikke det. Men ok, da har vi snakket om en del av det klimapolitiske kraftsløsingen av flere. Og neste jo da batterifabrikker. Hvor vi skal bruke, og så har du hydrogenproduksjon. Og man blir jo helt skyggredd av dette her, fordi at hvis du skal lage såkalt grønn hydrogen, da, så si at du bruker grønn, altså hydrogen tradisjonelt produseres jo fra metan, altså naturgass, som CH4, ett karbonatom og 4 hydrogenatomer. Dette molekylet det går gjennom en sånn pyrolyse, hvor en steam, høy temperatur, vanndamp, så får du brutt opp det molekylet, så får du da 4 hydrogenatomer, frigjort fra ett karbonatom. Det karbonatomet I den prosessen, det går opp pipa som CO2, og så får du tak I hydrogen. Det den industrielle måten å fremstille hydrogen på I dag. Skal man fremstille hydrogen på, lage såkalt grønn hydrogen, da, så tar du utgangspunkt I vannmolekylet, som H2O, altså 2 hydrogenatomer, 1 oksygenatom. Du har det oppi et kar, og så tilfører du det karet strøm. Og da får du splittet det vannmolekylet, og da det slik at si du bruker 10 kilowattimer strøm, da kan du utvinne hydrogen med et energiinnhold på 5,5 kilowattimer. Altså 45% av energien brukt på å fremstille hydrogenet tapt i form av varme. Varmetapp. Og hvis hydrogen da skal være en sånn mellomlagringspost til for eksempel vindkraft. Altså la oss si det blåser liten kuling da, og du produserer så mye vindkraft at du vet ikke hvor du skal gjøre all vinden. Du har ikke ledningsnett til å overføre alt, for det man kan ikke overinvestere I nettet for å ta imot vindkraft når det blåser liten kuling. Hva med alle de dagene ikke blåser liten kuling, eller vindstille? Der ligger jo ledningsnettet der som død kapital. Der ligger det kobber, aluminium og stål som ligger der dødt. Hvem skal betale for det? Jo, det blir jo nettkunden da. Men ok. Så hydrogen. Ok, du har av de 10 kilowattimene du brukte på å fremstille hydrogen gjennom elektrolyse, så har du igjen 5,5 kilowattime I termisk energi I hydrogenet. Og når du skal bruke det hydrogenet igjen, da, I en brenselcelle, så forsvinner det ytterligere 45%.
Så da sitter du igjen med en eller en utnyttbar energimengde på 30% på 3 kilowattimer. Mm. Så hvis du bruker 10 kilowattimer på å produsere hydrogen, som igjen skal brukes i en brenselcelle for å produsere strøm igjen, så får du ut 3 kilowattimer. Så 10 kilowattimer blir til 3. Mm. Altså et energitap på 70%. Dette har ikke folk fått med seg. Nei. Dette driver folk og pusher politikere. Dette synes Tyskland helt storartet. Og de kjempehappy for at Norge kan forsyne dem med strøm, sånn at de kan sitte med dette her, for de har jo rotet seg inn i et energipolitisk mareritt, mm. Som har pågått i mer enn 10 år. Hva det meningen at disse hydrogenbrenselcellene skal brukes til? Hva det de skal drive? Jo, du har hydrogenbiler da. Det er hydrogenbiler. Det er ikke så mange av dem enda, men det er det biler? Ja, altså driver biler? Ja, det som den store planen eller, er jo da at tungtransport skal jo drives med hydrogen. Og det er jo slik at en vanlig personbiltransport drevet med elektrisitet er jo fornuftig det. I en by for eksempel, du unngår eksos og så videre. Støy blir det for så vidt like mye avfall på en motorvei. Kanskje ikke så mye, ja, nå støy jo ikke motorer så veldig mye lenger da, men altså bruke elkraft til mekanisk arbeid, det er en fornuftig bruk av elkraft. Og til belysning. Mm. Derfor så, altså, alle kjøkkenmaskiner, alle sånne små mekaniske ting går jo på el. Det er en fornuftig bruk av elkraft. I hvert fall alle som har studert fysikk er jo enige om det. Mm. Og det er sånn at i Norge hvor du har hatt tilgang på billig elkraft, sånn, det å drive biler på elkraft, eller personbiler, fornuftig. Men i det øyeblikk du skal liksom utvide det til tungtransport, langtransport, ferger, så begynner du å snakke om, da begynner at vekt og lagringskapasitet og sånn å spille ganske stor rolle. Slik at la oss si du skulle hatt en trailer som kjørte på en elmotor fra Oslo til Bodø da. Hvor mange ganger, det batteriet veier jo like mye i Oslo som det gjør i Bodø, og hvor mange ganger må du lade underveis, og hvordan går det utover regulariteten på transporten og så videre. Så i sånne sammenhenger så er det da at man har tenkt at hydrogen, det skal liksom være tungtransport, skal være basert på hydrogen i fremtiden. Og da mener du jo hydrogenbrenselceller. Mm. Hvor man da kan fylle hydrogen på en fyllestasjon, akkurat som man fyller bensin, og så er det bare tut og kjøre videre. Mm. Det var ikke den lade problematikken vil jo da forsvinne. Men tenk deg da at hydrogen skal være grønt, da har du også 70% tap på energi på det. Mm. Mm. Det er jo helt meningsløst. Og da sier de at ja, men de skal bygge vindmøller og bla bla bla. Altså, hvor mye tap har man nå på en moderne bensin-diesel-motor? Ja, altså energieffektiviteten i en bensinmotor, den er vel på 30-tallet et eller annet sted, noen av 30%. Mm. Så du kan si at det er den termiske nytten du har av bensinen i motoren. Hvis du oversetter den termiske energimengden i bensinen til mekanisk skyvekraft i en motor, så tenker jeg det er en sånn, litt avhengig av motoren selvfølgelig, det pågår hele tiden forbedringer der. Mm. En motor bruker jo, en motor på si 150 hester i dag, bruker jo omtrent halvparten så mye bensin som den gjorde for 20 år siden. Mm. Er det rundt midten av 30%? En dieselmotor kan du få energieffektivitet opp på 50%. Mm. Men det er jo ganske sammenlignbart med, altså det er sikkert et eller annet med regnestykket der som du må forklare videre, men det er jo også da et stort tap i forhold til den opprinnelige. Ja da, det er jo, du får jo, altså når du overfører energi fra en form til en annen, så vil det alltid være forbundet med et energitap. Primær energi, sekundær energi, tertiær energi. For eksempel når man, altså vannkraft er primær energi, for det
Gasskraft vil være sekundær energi, for da må du, har du først gassen. Mm. Den primære energikilden er jo gass. Mm. Når du snakker om hydrogenbrenselcelle, så snakker du om tertiær energi. Først har du vannkraft. Mm. Eller kanskje du har, først har, kanskje du har gasskraft, men da blir jo hele ideen borte. Men sier du har vannkraft eller vindkraft, da, som i utgangspunktet skal være igjen, og så lager du sekundær energi i form av hydrogen, og så bruker du hydrogenet til å lage ny kraft, da blir det tertiær energi. For hver gang du går fra et steg til et annet lett, så er det forbundet med store energitap. Har du da, bruker du bensin, så kan du kalle det, da bruker du på en måte primærenergien. Ja, det, ok, den har gått gjennom en, en destillasjonsprosess da, i et raffineri, hvor de har skilt ut, ja, tatt ut de lettere og mindre, altså tyngre komponenter, avhengig av hva det skal brukes til, om det er fyringsolje, eller bunker, eller asfalt, eller ikke sant, flybensin. Mm. Så du tar ut de ulike komponentene. Det er jo ikke en, du går jo ikke fra en energiform til en annen. Du raffinerer bare et råprodukt. Mm. Tar ut dieselen eller bensinen, og bruker det som primær energi. Mm. For eksempel, hvis du da fyrer opp en generator, eller et aggregat, som går på diesel eller bensin, så vil jo strømmen ut av den være sekundær energi. Mm. Og det er litt morsomt da, hvor Bærum kommune, som drev og pusser opp det kommunegården, som de, jeg vet ikke når de blir ferdige, men holdt på en stund, med masse kommunalt ansatte, sånn, ikke operativt ansatte, masse sånn administrative ansatte, så de trenger utrolig mange, visst nok. Mm. Der sitter, jeg vet ikke, mange årsverk som sitter med og gjør at Bærum skal være klimaklok på heltid. Men der hadde de altså en gravmaskin, som gikk på strøm, for det var jo klimaklokt. Bærum kommune skal være klimaklok. Men når den gravmaskinen gikk tom for strøm, så måtte de taue fram et dieselaggregat som forsynte den gravmaskinen med strøm. Mm. Da ville det faktisk vært bedre å ha en dieselgravmaskin gående der og gjøre jobben og bli ferdig. Så Oslo har jo det samme problemet. Men kan du si kort i forhold til hvorfor du mener det er en dårlig idé for Norge å satse på batteriproduksjon? Hva er, for at har jeg forstått det riktig at du også mener det er, vi har ikke komparative fortrinn på det. Vi trenger batterier, men de bør heller produseres andre steder. Ja, jeg kan ikke se at Norge har noen, altså det å produsere batterier etter mitt syn henger jo sammen med et større industrielt kluster. For eksempel, de som er gode på bilproduksjon er også gode på batteriproduksjon. Kan du bare, du kan sannsynligvis, hva innebærer det å lage et batteri? Kan du kort forklare prosessen og energibruken som går med på det? Du, jeg kjenner ikke det i detalj. Jeg bare vet at det kommer til å kreve masse strøm. Mm. Men det er jo, du skal jo lage, du har jo en elektrolytt i et batteri også, med to poler som har en adskilt spenningsforskjell. Mm. Og den, det skal jo utjevnes. Og den spenningsforskjellen er det som på en måte gjør at du kan lagre strømmen, og så kobler du det batteriet til, og så skaper du en strøm. Mm. Som i det lange løp er en ut, hva skal jeg si, en utjevning av styrkene mellom de to polene. Hva som går inn i en batteriproduksjon, det kjenner jeg ikke til i detalj. Det kan være en hel masse, men det går masse mineraler og kjemikalier inn i oss som kan lades opp for å skape den store spenningen som du kan få i et batteri. Ja, for i praksis er det man må gjøre er å, altså man må tilføre prosessen mer energi enn det de batteriene etter at de på en måte er ferdigprodusert, vil være i stand til å gi. Det er den grunnleggende. Ja, så vi skal ha noe teknisk om hvordan du lager batterier, så må du spørre noen andre. Men for meg er det en teknisk industriell prosess. Jeg kan ikke si at Norge har noen komparative fortrinn med det. Mm. Og jeg synes det er pussig at de samme menneskene som
som er veldig tilhenger av batteriproduksjon i Norge, sier at Norge ikke har noen som helst kompetanse på kjernekraft. Mm. Vi har jo tross alt hatt kjernefysisk kompetanse i Norge. Vi har hatt i hvert fall to reaktorer, ikke nok forsøksreaktorer, men både i Halden og på Kjeller. Mm. Så det er kjernefysisk kompetanse i Norge. Mm. Og i hvert fall ikke noe... jeg vil påstå det er mer kjernefysisk kompetanse i Norge enn det er batteriproduksjonskompetanse. Mm. Men hvis man setter dette med batteri litt i perspektiv, altså, hvis du tar de 15 største batterifabrikken i verden, de har en årlig produksjon av batterier med en kapasitet på 269 gigawatt-timer. Altså 269 millioner gigawatt-timer. Norsk kraftproduksjon, den er på 150 milliarder kilowatt-timer. Mm. Så du kan tenke deg, la oss si hele verdens, alle de 15 største batteriprodusentene i verden, la oss si de sendte en hel årsproduksjon til Norge, mm. så ville det ta ca. 15 timer mm. for Norge å fylle opp de batteriene. Mm. Det er bare for å sette det litt i perspektiv. Det ville ta ca. en uke for norsk vindkraft å fylle opp dette her. Altså det er... Så hvis man, vet du hva svinnet er i den produksjonsprosessen? Det er jo et svinn i alle prosesser. Og det er jo slik at hvis man bruker da 10 kilowattimer til å lade elbilen, så er det ikke slik at man får tilbake 10 kilowattimer. Du overfører, nå er det for så vidt ikke en omdanning av energi, men det er jo et energitap forbundet med å fylle et batteri, og så er det et energitap forbundet med å tappe et batteri. Mm. Det er jo ikke et en-til-en. Det er ikke slik at du bruker 10 kilowattimer inn på batteriet, og så får du 10 kilowattimer som du kan nyttiggjøre da, mm. på samme måte som du nyttiggjør de første 10 kilowattimene. Sånn er det ikke. Mm. Så alle sånne prosesser er forbundet med energitap. Tilbake til altså, den energimengden som må lagres da. Mm. Hvis det skal være noen nytte, altså hele ideen er jo det at med uregulerbar kraft, som vindkraft, så skal du jo på en måte gjøre den regulerbar i mellomtiden når det blåser mye, skal du fylle opp batterien eller lage hydrogen, og skal du regenerere dette her. Mm. Men det er et regnestykke som ikke går opp i det hele tatt. Mm. Hvorfor må staten inn med 4 milliarder til Freyr batteri? Mm. Var det den beste måten, var det den beste næringspolitikken Norge kunne ha? Mm. Da må man ha, altså, i INP så vil vi ha en annen næringspolitikk, og vi vil ha en annen energipolitikk. Så enkelt er det. Mm. Og en politikk som er uten subsidier, uten subsidier på, jeg har hørt deg si til at kjempefint hvis det er en privat aktør som mener det er kommersielt fornuftig, absolutt. Og vil bli lønnsomt å lage batterifabrikker i Norge, så vær så god. Men det bør ikke bli subsidiert. Nei, nettopp. Mm. Jeg er ikke prinsipielt imot hydrogenproduksjon, eller prinsipielt imot batterifabrikker. Mm. Jeg bare synes det er en veldig dårlig idé. Mm. Men altså, det er mulig jeg er uviten. Jeg tar høyde for det. Men da må jo, hvis noen har en idé på hvordan dette kan produseres uten subsidier, kjempefint. Mm. Veldig bra. Men alt det jeg vet om av hydrogen, både hydrogenproduksjon og batterifabrikker, så er jo alle avhengig av kunstig åndedrett. Om det er fra staten, eller om det er fra en investor som allerede er inne om å tilføre mer egenkapital, uten å nevne navn på bedrifter, så vet jeg jo det. Mm. Og spørsmålet er, hvor lenge vil de investorene bare tilføre mer og mer egenkapital, inntil de sier som skjell på Omli, nei, dette går ikke lenger. Nei. Fordi at, jeg tror, vi skal snakke om litt om dette med subsidier. Fordi
Altså, jeg tror kanskje mange nordmenn har på en måte mistet oversikt over og perspektivene på penger i utgangspunktet, fordi vi, hva skal jeg si, også, fordi det, tallene er store, og fordi vi tilsynelatende har uendelige mengder med penger, fordi vi har overskudd fra olje- og gassvirksomheten og gått inn i oljefondet, så folk har ikke noe, jeg har snakket med noen som også er, det er ikke noe knapphet på noe som helst, vi har nok penger. Du forstår ikke egentlig hva det egentlig representerer som så da, og at dette med subsidier er på en måte inngår, er litt vanskelig å begripe for folk da, i utgangspunktet hvorfor man må subsidiere, hva det innebærer hvis det ikke er subsidiert. Men hvis jeg er på en måte, kan si det ut fra min forståelse av det, så hvis du ikke klarer å produsere noe til en lavere pris enn det du kan få for det produktet, så altså, da er det ulønnsomt i utgangspunktet. Hva innebærer det? Det innebærer i praksis at det har gått mer ressurser med til å lage produktet enn produktet er verdt. Helt riktig. Altså det er, altså det er sløsing. Det er sløsing. Det vil, og det er det på en måte markedsprisen er derfor det å gå etter markedet er på en måte fornuftig, for du får en god og fornuftig hva skal jeg si, ressursbruk i utgangspunktet. Helt riktig. Og fordi veldig mye av det som går inn i produksjon av varer, og for så vidt også tjenester, kan man si, det har jo en energikomponent. Sånn? Det går med energi til praktisk talt alt. Det er vel ingenting det ikke egentlig går med litt, så er det varierer litt hvor mye energi det går med. Og hvis det er sånn at for eksempel med havvind, flytende havvind, så vil du aldri klare å produsere det til en pris som er under markedsprisen på strøm, sånn at det må subsidieres, så vil det i praksis innebære at det går med mer energi i prosessen enn du får ut av det. Ja. Noe som er fullstendig meningsløst. Ja, det er helt meningsløst. Og hvor, hvis man ser litt sånn, ok, kan det allikevel være noen tilfeller der det er fornuftig å subsidiere, så kan man tenke, det er i hvert fall det som har vært presentert tidligere, i en midlertidig fase, for å bygge, kan det være nasjonalt fornuftig å subsidiere visse næringer, for å bygge opp en kompetanse, som er, fordi den er strategisk viktig, bygge opp en kompetanse og en infrastruktur rundt det, som er, som man kan si, vi er villige til å ta dette tapet, fordi det har enten, fordi det er viktig for å komme over en barriere på lang sikt, eller fordi det er strategisk viktig. Hvis det ikke er det, så er enhver subsidiering, i hvert fall den som vil være permanent, sløsing, og bør ikke gjennomføres. Nei, helt riktig. Altså, hvis noen klarer å tegne et bilde av at havvind ville bli lønnsomt, det vil si kunne produsere strøm til 30 kWh, så ville tingene vært helt annerledes. Men du får fortsatt inn et ikke uvesentlig element her. Og det er det miljømessige ved det. Havvind, om det er vindkraft på land eller vindkraft på havs, til havs, altså det er veldig arealkrevende. Det spinner av seg mikroplast i havet og på land. Og det er lav energitetthet, derfor kreves det store arealer. Jeg hadde en diskusjon med en fyr en gang som sa at, at Fosenvinden, det tar jo beslagelig 60.000 kvadrat, nei, var det 60 kvadratkilometer? Altså, kom mottaket med, ja, men det vokser jo lyng og sånn rundt forbi. Ja, det gjør det, men hvordan er det med fuglelivet, for eksempel? Altså, det handler jo om, er vi beredt til å dekke landskap, kystlandskap og havgap med vindmøller? Jeg er ikke beredt til det, og vet du hvorfor? For det er ikke nødvendig. Vi har ikke behov for det. Det er ikke nødvendig. Jeg har regnet på det tilbake fra NVE har publisert, det finnes tall på SSB-NVE tilbake til vindkraftens bedre begynnelse, magasinfylling, kraftproduksjon, ta vindkraft ut av ligningen, så kan man fint disponert i Norge kraftproduksjon frem til nå
Det er ikke behov for en kilowattime vindkraft. Ikke en kilowattime. All vindkraft, hver eneste kilowattime vindkraft, har vært helt unødvendig. Mm. Hvis man hadde disponert seg litt annerledes på hvordan man styrer kraftmagasinene, det fordrer selvfølgelig at man måtte ha hatt et annet type. Man måtte jo prioritert innlands overføring framfor disse kablene som går ut av landet, som driver og årelater Norge hver vår. Bare vent når vi kommer til... Det skal bli spennende å se da. Nå er det jo kjempebra snøsmelt. Det har vært en rekordvinter. Jeg vurderer faktisk med ettermiddag så tar man en skitur i Nordmarka hvis det fortsatt er snø. Det er 16. mai i dag. Mm. Mm. Det har aldri skjedd før i mitt liv i hvert fall. Så vi har en fantastisk vinter med enorme snømengder. Mm. Så forhåpentligvis så får vi lave strømpriser utover våren. Og så spørs det da. Vi kan eksportere absolutt alt. Vi har en enorm kapasitet ut av landet, ut fra NO2. Så får vi se til høsten hvordan det ser ut da. Mm. Sånn at, og dette med havvind, si at det er jo steder i verden hvor de har vært vant til høyere strømpriser, hvor havvind på grunt vann, si på 20-30 meters dyp, at det... har vært lønnsomt. Mm. Men jeg vet jo ikke om noen av de prosjektene har vært helt fri for subsidier. Det var jo slik at først så fikk man jo, altså i Storbritannia, fikk man jo først subsidier for å bygge, og så fikk du sånne såkalte garanterte priser. Det vil si du byr, der foregår det slik at den som er interessert i å bygge ut, byr jo med myndighetene som motpart. Mm. Byr hva de skal ha for prisen i strømprisen for å bygge ut. Mm. Så hvis det er slik da at de sier at vi skal ha minst 90 øre for å gjøre det, for å bygge ut, så kommer det en annen og sier ja, vi skal ha minst 85 øre. Mm. Ok. Så kommer det en tredje, ja, vi skal ha minst 80 øre, og så videre. Hvis den på 80 øre er siste bydder, da er den på 80 øre som får oppdraget. Alright, da skal de bygge ut et vindkraftanlegg til havs. Nå snakker vi bunnfast. Så får de den prisen, eller mer. Mm. Men går det under den prisen, så skal de fortsatt ha de 80 ørene. Mm. Hvem er det som da betaler mellomlegget? Mm. Jo, det er jo myndighetene må jo dra inn de pengene fra et eller annet sted. Mm. Det blir selvfølgelig over nettleien, over skatteseddelen, eller hva det skal være. Når det gjelder flytende havvind, for det er det som, selv om det er lagt ut et område som er bunnfast, jeg vet ikke hvilket havdyp det er, men i sydlig Nordsjø, så vil man jo finne områder hvor vannet ikke er så stort havdyp, så der kan du ha bunnfast. Men i store deler av Norge, så er det jo flytende havvind som vil være aktuelt, hvis du kommer ut på Tampen-området, for eksempel. Og når det er flytende havvind, så har du da en turbin som genererer kanskje 10 megawatt, eller kanskje 10 megawatt installert kapasitet. Det har en plattform på størrelse med fotballbane. Mm. Og det blir spennende å se hvordan det funker når det kommer orkan i januar. Men nok om det. Der kan de fort driftskostnadene komme opp godt over 1,50 kroner opp mot 2 kroner. Og så har du da risikoen for å bygge ut noe sånt, så kommer byderne. Byderne. Si at budet slutta bare for synskyld, si at budet slutta på det laveste budet var på 2 kroner da. 2 kroner kilowattimen. Ok, jeg bygger ut dette her for 2 kroner kilowattimen. Motparten vil jo da være staten i en eller annen form med en garanti. Ok. 2 kroner kilowattimen i Norge. Det er ingen politikere som overlever en periode med 2 kroner per kilowattimer. Bare glem det. Hvem skal betale mellomlegget? Og hvordan kan Jan Christian Vestre si at han lover lave strømpriser gjennom å bygge havvind? Mm. Alright. Hva er lave strømpriser når normale strømpriser var 29 øre?
eller under 30 øre. Mm. Det var normal, husk, normal strømpris var under 30 øre, sånn på, i snitt over mange, mange år. Mm. Så hva lav strømpris? Jo, da lav strømpris kanskje 20 øre, men, men lav strømpris hos folk nå har kanskje blitt, ja, kanskje 50 øre lav strømpris, eller 60 øre, kanskje det lav strømpris. Mm. Nei, 60 øre, det dobbelt så dyrt, det, som det som var normal strømpris over tid. Mm. All right. Så, men si at det er 50, si at, si at strømprisen blir 50 øre, da, at det, si at det der den havner. Vel, hvem skal betale de 1 krona 50 ørene mellomlegget for det produsenten av havvinden skal ha, og det som er markedspris? Jo, det blir jo du og jeg og vi to, skattebetalerne, og mye av det kommer til å bli lagt over på nettleien. For dette skal jo kobles til land og så videre. Mm. Så så her blir det et, et system som kommer til å ligne mer og mer på det i Storbritannia, som er helt kaotisk, ekstremt dyrt, ustabilt, og vi trenger det ikke. Jeg regner, altså jeg, det er bare å gå tilbake fra 95 og frem til nå, uten vindkraft, fungert utmerket. Ta elektrifisering ut av ligningen og gjør samme øvelsen, så ville vi faktisk kunnet netto eksportere mer enn det vi har gjort i hele perioden. Det ville vært noen år hvor vi ikke hadde eksportert. Hvis man hadde satt minimumskriterier på fyllingsgrad ved årslutt og så videre. Det handler kun om hvordan man disponerer ressursene i sitt eget land. Og det er jo en gang slik at Norge har en helt unikt forbruksmønster. Og det handler om at politikerne har bestemt at vi bare skal ha strøm. Ok. Og da har vi en regulerbar kraft som er helt unik. Mm. Og det startet, altså, du kan si Norge startet det grønne skiftet i 1891. Mm. Og var vel ferdig omtrent ut på 80-tallet en gang. Og det jeg mener med det er at det første vannkraftverket var jo i Hammerfest i 1891. Og Hammerfest var første byen i verden med elektrisk gatebelysning. Mm. Og der er Norge. Det er liksom gjort mange grep over lang, lang tid, fordi at vi har et unikt forbruksmønster, og fordi at vi hadde et potensiale til å tiltrekke oss hva skal vi si, det som heter kraftkrevende industri. Mm. Så å begynne å ødelegge det, det er det glade vanvidd. Og det blir ødelagt med både det klimapolitiske kraftforbruket, eller kraftsløsingen, og med den klimapolitiske kraftproduksjonen, som er da vindkraft og havvind. Mm. Og husk på det, den der sløsingen, det som ligger til grunn for fremskrivningen av det voldsomme økningen i forbruket, som i all hovedsak er klimapolitisk kraftsløsing, det brukes jo som argument for at ja, vi kommer til å få kraftunderskudd i 2027, eller 2026 eller 2027, da blir det kraftunderskudd. Ja, det gjør jo det hvis man skal bruke kraft på klimapolitisk kraftsløsing. Mm. Og så bruker de det kraftunderskudd, liksom skremselen med kraftunderskuddet, ja, derfor må vi bygge mer vindkraft. Mm. Altså, de legger opp til de legger opp til et politisk bestemt kraftunderskudd, underskudd som gjør at vi må bygge ut uregulerbar, uforutsigbar og helt ustabil kraft og bruke masse subsidier både på det ene og på det andre. Mm. Dette er jo galskap satt i systemet. Ja, det er jo nettopp det. Altså, det er altså, som du framlegger det, og du er jo ikke den eneste, det har jo blitt en sånn tiltagende debatt nå etter at strømprisene gikk så til himmel, så har liksom du ser det på sosiale medier, podcaster, og folk er på en måte, folk har fått en forståelse for dette som de ikke hadde tidligere, av også hvordan produksjonen fungerer. Og det, som du beskriver det, så er det jo høl i huet, galskap, beskrevet i utgangspunktet. Og man kan jo stille seg spørsmålstegnet ved hva de tenker i, hva tenker Vestre, hva tenker Støre, hva tenker Barth Eide? Er de klare over, på en måte, ser de det samme, eller på en måte skyver de det unna? Er de så sausa inn? Det er noe en ting. Men jeg tenker hvis vi bare kan gå litt tilbake igjen, for at hvis det er noe vi har erfaring med, så er det jo at sånne prosjekter koster mye mer enn de opprinnelige estimatene i utgangspunktet.
Ikke sant, vi hadde nettopp dette fangstanlegget på Klemetsrud, ja. Men ikke sant, vi har Follobanen, altså alle liksom Fornebubanen, alle disse prosjektene som er liksom voldsomme og store, så har vi i hvert fall det inntrykket av at de klarer aldri å estimere det korrekt, og det blåses opp, og det blir gjerne både dobbelt og tre ganger og fire ganger så dyrt til slutt. Så har du en ting, ok, det er, man sier, ja, det er statlige aktører, de og de prosessene inne i bildet og så videre. Men vi ser på da dette med havvind og flytende havvind, som er ganske, og for så vidt batterifabrikker også, som man ikke har, eller særlig flytende havvind, som altså man ikke har noe særlig erfaring med, så kan du si at det tilsier jo at estimeringen av kostnaden, investeringskostnaden, er forbundet med stor usikkerhet. Ja. Også for de private aktørene. Ja, du kan si... Du har jo erfaring fra det private næringsliv også, og skal jeg si, store selskaper der i forhold til hvor dårlig er man privat i det private næringsliv når det gjelder å faktisk klare å estimere kostnadene på sånne store prosjekter, byggeprosjekter. Ja, når det gjelder havvind, så har Norge har masse kompetanse på understellet. Altså, Aker Verdal kan lage understell til omtrent hva som helst, som skal stå på relativt grunt vann. Mm. Og de har også den samme kompetansen til å lage flytende installasjoner. Ref oljesektoren, design på rigger og sånn. Dette er teknologier som er velprøvd, og så det er jo ikke der problemet er. Men sier du det at når man nå da estimerer at prisen man trenger for at det skal, hva skal jeg si, gå i null, jeg har hørt liksom rundt 2 kroner ja. Kilowattimen, så er det det du sier at det, jo, men med mindre det skjer noe vesentlig med materialkostnaden, så er det en rimelig, kan vi forvente at det faktisk kommer til å stemme? Ja, 2 kroner, 1,50 til 2 kroner er jo noe som jeg har hørt, men det er på en måte utbygger. Når utbygger skal hente et anbud fra leverandører, om det er fast eller flytende, så kan jo for eksempel hvis du tar Aker Solutions, kan jo fint levere understell. Understellet, hvis det er fast, kan det bygges på Verdal, det. Mm. De vet jo utmerket godt hva et sånt understell koster å lage, og de beregner seg en markup på det, og de kan levere det. Mm. De tar jo ikke noe strømprisrisiko. De leverer det. Du sier er at man har, på grunn av den, holdt jeg å si, kompetansen som er, og fordi dette er lignende på andre typer prosesser, så vil du tro at når et selskap byr nå på dette, så har de rent faktisk en ganske god oversikt over de faktiske kostnadene som kommer til å beløpe. Ja. Det er ikke sånn at de vil måtte komme tilbake igjen og si, du vet du hva, at vi klarte ikke det her for mindre enn 4 kroner kilowattimen, så med mindre dette bare skal stå og ruste nå, så er dere nødt til å faktisk gi oss 4 kroner kilowattimen. Ja, men la oss tenke en situasjon nå. La oss si Ørsted i Danmark. De er utbygger. De skal ha underleverandører til å få dette på plass. Eller si norsk havvind da, skal gjøre det. Mm. Ok. Så skal de ha anbudskonkurranse på understellet. Det er ikke noe problem om det er flytende eller fast. Det går fint. Mm. Ja, et flytende understell på havvind må kanskje dimensioneres litt annerledes enn på en om det skulle være en borerigg, for eksempel, eller noe sånt. Men det er det kompetanse på. Men det er jo fundamentet. Mm. Alt det som er over fundamentet, det er jo turbinen. Hva har skjedd med prisene på turbiner? Mm. Og hva har skjedd med alle innsatsfaktorene som går inn i det å lage turbiner? Det har gått i vers. Mm. Så det er ikke noe, stordriftsfordeler eller noe teknologi som skulle tilsi at dette kommer til å bli veldig, veldig mye billigere å produsere. Og du kan si alt det på det som er over fundamentet, altså over selve plattformen som dette skal fungere på, der har ikke Norge noen kompetanse. Vi har kompetanse på bygge understellet, plattformen, si sånn. Mm. Vi har kompetanse på liksom, logistikken,
som skal liksom, drive likehold og forsyne dette her. Mm. Der er det også norske aktører, men nå har ikke jeg sjekket regnskapet til Vestas, men danske selskapet som produserer turbiner, de har jo et problem for at deres altså råvarene som de bruker til å produsere de turbinene, det har gått rett i taket. Mm. Og inflasjonen i det markedet, i euro, ja, hvordan blir den i norske kroner? Mm. Sånn at det kan jo godt være at hvis en utbygger, da, en byggherre, for et sånt havvindsprosjekt har vunnet anbudet på si 1,75 kroner, mm. og finner ut at nei, faen, jeg må ha 2,10 kroner, mm. eller så går det ikke. Mm. Ja, hvorfor skjer det da? Jo, det skjer jo fordi at det har skjedd et eller annet i utbyggingsfasen som ikke går ihop. Mm. Du får jo ikke, du vil aldri finne Aker, vil jo aldri ta pris strømprisrisiko på sine prosjekt, på sine leveranser. Mm. De leverer et stykke mm. sammenskrudd engineering, mm. metall. Det er noen der som skal ta den store beslutningen. Altså, mm. Vi kan få dette prosjektet hvis vi får for eksempel 1,75 kroner. Mm. Og så er det jo de må jo da leve med den prosjektrisikoen fram til prosjektet opp og stå. Og når det står, så går det jo. Mm. Da produserer den masse strøm mm. Mm. når det blåser, og det blåser jo stort sett samtidig i hele Nordsjøbassenget og Nordvest-Europa, mm. slik at det blåser, altså, det er jo ikke slik at det er vindstille på Jylland mens det blåser kuling på Ekofisk, mm. eller at det er liksom solskinn i Teesside, og så er det full storm i Groningen. Det er jo ikke sånn. Mm. Da er det sånn at enten så produserer hele området mye strøm, mm. eller så produserer ingenting. Mm. Og det å investere inn i sånt marked er jo helt håpløst. Altså, og noen skal garantere for pris imellom. Det kommer til å kreve enorme mengder balansekraft. Du kan si at ja, det vil jo kreve enorme mengder gass, for du må jo levere gasskraft all den tid det ikke blåser nok. Mm. Og, så alle vil jo liksom operere og ikke operere samtidig. Og det blir kanskje sånn at man noen ganger må rett og slett be noen om å stoppe produksjonen fordi at prisen er for lave mm. når det blåser. Og så står man der alle sammen og skriker når det ikke blåser. Mm. Så dette her er, og det er da liksom batterier og sånn skal komme inn, men det skal produsere noe inn i granskauen, mye batterier for at det der skal gå. Mm. Så dette, man subsidierer seg, altså, jeg kaller det en subsidiert ødeleggelse av et unikt kraftsystem vi har i Norge. Mm. Og det er helt vilt. Mm. Det er helt vilt. Og vi har en helt annen energipolitikk i INP. Mm. Og i og med at vi er også et parti som er opptatt av miljø, så er vi imot havvind mm. i norske farvann. Vi er også imot vindkraft på all offentlig eiendom og i utmark. Mm. Om folk vil sette opp en vindmølle på gården sin, vel til å pumpe vann eller hva det måtte være, helt fair enough det. Men, men det må gjennom en vanlig byggeforskrift. Mm. Men tror du de andre partiene, eller de partiene som har på en måte lagt opp til at dette skal skje, med vindkraft, batterifabrikker, klimapolitiske kraftsløsningen som du snakker om, tror du de er i utgangspunktet rimelig enige i beskrivelsen av kostnadene og det manglende på en måte, altså kostnadene forbundet med det, og hva konsekvensene er av det, og at det er simpelthen det at de er så besatt av å få ned CO2-utslippene, koste hva det koste vil, helt uavhengig av andre ting, at de allikevel går fremover. Ja, jeg tror det. Og jeg har enda første gang til gode å se noen politisk parti snakke om hva disse tingene vil koste. Mm. Det er det som er problemet. Den første reaksjonen fra Høyre da, når, eller det var rett for påske da de ble lagt ut noen områder for havvind,
fra regjeringen. Så Nikolai Astrup ute i mediene og sier Høyre ville satse 20 ganger så mye. 20 ganger mer. De mente det var så puslete det som regjeringen holdt på med. 20 ganger mer. Jeg lurer på liksom, hvem skal ta regningen for dette her? Og det kan jo være godt at jeg er grepet av klimapanikk. Men det er noe engang slik at Norges befolkning utgjør 0,7 promille av verdens befolkning. Når det gjelder utslipp fra energiforbruk, så står Norge for 0,9 promille. Mm. Og vi har altså verdens reneste, altså etter Island, reneste energiforbruk, hvis du altså målt etter CO2-utslipp. Vi har det nest laveste CO2-utslippet per energienhet brukt, og Island ligger på topp. Island har ikke en vindmølle. Mm. Der produserer strøm av 2/3 vannkraft og 1/3 termisk varme. Dessuten så bruker de veldig mye termisk varme direkte til oppvarming. De har jo sitt på en måte, de er jo velsignet med sitt naturgitt jordvarmesystem, kan du si. Mm. Hvis du har vært på Island, jeg vet ikke om du har vært der, men da, du har jo de varme kildene. Mm. Jeg har hatt gleden av å være der to ganger, og det er jo selvfølgelig et fascinerende land sånn sett. Mm. Så, og Norge er jo omtrent i samme situasjon. Så det er jo, hvis man sorterer landene da, i verden, etter, eller jeg har gjort den øvelsen, sorterer landene i verden etter CO2-utslipp per energienhet brukt, så vil du få en S-kurve. For landene i Europa. Jeg har tatt landene i Europa, altså alle verdensregionene. Da vil du finne Island og Norge, Island helt på bånd, og så kommer Norge, og så blir det en sånn fin S-kurve oppover. Og på topp i Europa finner du Estland og rett etter Polen. Mm. For der er jo all kraftforsyning er basert på kull. Mm. Og EU for eksempel i snitt har 3 ganger så høyt utslipp per energienhet brukt enn Norge. Og når man sier dette her, så blir man jo møtt med motargumentet. Ja, men Norge så bruker vi alt for mye energi. Ok, ja, vi kan godt flytte kraftkrevende industri ut fra Norge til et sted hvor masovnene fyres med kullkraft. Mm. Det kan godt gjøre det, får vi ned energibruket. Eller vi kan samle hele Norges befolkning i Mandal, hvor det er varmest om sommeren. Eller vi kan samle hele Norges befolkning i Vestfold, er vel der det er flest soldøgn i løpet av året. Mm. Tvangslytte folk ned dit, sånn at de ikke bor i Trøndelag og nordover, eller på Vestlandet, hvor det er blåser og er kaldt om vinteren, eller i Oslo, innlandet, hvor det er minus 20 om vinteren. Mm. Så det er noen naturgitt, og dessuten har vi en helt annen topografi enn i Danmark. Jeg har selv bodd i Esbjerg i Danmark, og jeg tror det er drøyt 3 timer å kjøre på flatmark fra Esbjerg til København. Mm. Kjører bil fra Bergen til Oslo, det tar 7 timer, og du skal over 1200 meter. Mm. Sånn at kjører fra Bodø da, eller Tromsø til Svinesund da, med en eller annen fiske eller eksportvare, skal over tregrensa 3 ganger, og så ned på havnivå imellom. Altså, det krever mer energi å bo i Norge. Sånn er det bare. Mm. Skal man velge, er Norge Norge da, eller vil man at vi skal være som vi er? Så, apropos subsidier, så jeg må si at vi kan jo alltid velge man kan velge sånn som i Sverige da, altså man kan avfolke hele Nord-Sverige for eksempel, det har de jo for så vidt gjort. Vil man ha et kulturlandskap, vil man ha et Norge slik man liksom forbinder med Norge, vel? Det var nettopp en utveksling i det amerikanske senatet, hvor senator John Kennedy, det var en høring der, hvor da, jeg tror det var viseministeren for energi, stilte da opp. Og Kennedy spurte da, for da var det snakk om kostnadene i forhold til disse, kostnadene for USA, fram til 2050, ut fra disse da planene for å redusere CO2-utslippene som Biden-administrasjonen hadde kommet med. Han spurte først da hvor mye vil det koste
Og det kunne han ikke sånn, det ville han ikke svare på, denne viseministeren. Han hadde ikke helt tallene, det var usikkert hvor mye det egentlig kom til å koste, men så fikk de da hosta fram til slutt av 50 trillioner dollar, altså 50 billioner da på norsk. Altså omtrent to ganger bruttonasjonalproduktet var det ville koste å gjennomføre de prosjektene, for det tror jeg de skulle ta det da ned 50%, altså redusere utslippene med 50% sammenlignet med nivå 1990, som var da amerikaner, de har litt mindre ambisiøse mål enn oss, vi skal jo kutte 55% innen 2030 skulle vi gjøre. Og spurte da John Kennedy, hvor mye vil det ha å si for temperaturen? Hva er for det, ikke sant? Logikken her er jo at dette må vi gjøre. CO2 er ikke i seg selv farlig, men det er på grunn av påvirkningen det har på temperatur. Det kunne han heller ikke svare på, denne viseministeren. Så du har altså usikker, du har en politikk, du har usikkert estimat på hvor mye det vil koste, men sannsynligvis veldig mye, altså helt sikkert veldig mye penger, det er bare snakk om hvor mye. Og så har man da ingen man hadde ikke, var ikke villig til å komme opp med et tall på hva det ville innebære av da påvirkning på det man frykter, altså temperaturen. Jeg gjorde selv da beregningen på det ut fra IPCs egne modeller, og der er det vel sånn nå at hvis man ikke gjør noe særlig globalt, så antar de en ytterligere økning i temperaturen på 1,5 grad fram til 2100. Det har nå steget da, etter deres egne modeller, cirka 1,1 grad siden da, siden 1850, ja. Så altså, halvannen grad til, vi har liksom, vi lever fortsatt greit med 1,1, ser det ut som, halvannen grad til hvis vi ikke gjør noe. Kanskje opp til 2,5 grad til hvis vi ikke gjør noe som helst annet enn å bare fortsette som vi gjør som nå. Så kan det jo utifra at USA da sto for det kunne han jo svare på, står for 13% av de globale utslippene. Vi snakker om halvannen grad, så vil det da være snakk om cirka 0,2 grader at det vil ha å si for amerikansk. Så 0,2 grader lavere temperatur i år 2100 av å bruke disse 50 milliardene fram til 2050. Og det er hvis du kutter utslippene fullstendig. Ja. Altså enda mer. Mens for Norges del så regner jeg da på, jeg har gjort det også tidligere, ut fra vi er på da cirka 1 promille, og gitt de projiseringene fra IPCC selv, så vil det ha, effekten av det være 0,02 grader. 0,02 grader lavere vil temperaturen være i år 2100 av at Norge gjør, at Norge blir et nullutslippssamfunn. Ja. Ikke sant? 0,02 grader. Og det skal vi da gjøre en total endring av hele det økonomiske systemet vårt, med, og naturen, på grunn av 0,02 grader. Det hører vi aldri noe om. Det er ingen som spør om det heller. Nei. Jeg får meg til å tenke på en litt en kuriositet. Dette er en god del år siden. Jeg satt i kontorklær, hadde satt meg i bilen, skulle kjøre opp på hytta. Dette var veldig sent på kvelden. Familien var oppe på fjellet, og jeg kom til Gol. Det var bekmørkt. Det var ikke en sjel å se på veien. Utenfor var det 32 minusgrader. Dette var i januar, en gang for en del år siden. 32 minus. Der satt jeg inne i kontorsko og dressbukse. Og jeg tenkte, hva faen gjør jeg hvis jeg kjører av veien eller et eller annet sånt? Da må jeg løpe da til, løpe for livet til nærmeste hus med lys i og rope til hjelp. Og så, seks måneder etterpå, var jeg på samme sted, også på Gol. Og da var det 32 pluss grader. Så i løpet av seks måneder så var det sånn temperaturdifferanse der på 64 grader. Og jeg har aldri hørt om at hverken fauna eller vegetasjon på Gol noensinne har vært truet. Så jeg tror på en måte robustheten, noen vil sikkert si at det er sånn anekdotisk forklaring eller anekdotisk referat. Men ok, jeg tror på en måte at naturen er
mer robust enn som så, og, mm. og klare en eller to grader. Det er sikkert negative sider forbundet med det, og det er helt sikkert også positive. Han Bjørn Lomborg ble jo er jo en person som på en måte prøver å få en balanse i det. Jeg er sikker, hva er de negative, men hva er også de positive sidene ved det? Dette må jo både etter hvert balansere seg. Men menneskeheten og faunaen og naturen tilpasser seg jo. Mm. Og det er jo interessant det at det er ikke noe mer fataliteter på grunn av, hva skal vi si, naturkatastrofer nå enn det det var før. Det, snarere tvert imot, det har gått kraftig ned til tross for at befolkningen har mangedoblet seg på kloden. Og at nå er det jo slik at enhver naturkatastrofe, så du ser jo ikke en naturkatastrofe på TV uten at du hører ordet klimaendringer, menneskeskapte klimaendringer. Men at CO2 har en absorberende effekt, ja, det kan jo på en måte bevise, men så spørs det hvor stor er den effekten i sammenligning med alle de øvrige klimagassene, hvor vanndamp, luftfuktighet, er den alt overdominerende. Mm. Uten klimagasser så ville jo jorden vært ubeboelig. Da ville vi jo fått verdensrommets 0 grader Kelvin inn mot oss. Jeg vet ikke hva slags temperatur du ville hatt om natten. Så 0 grader Kelvin er minus 273 grader, mens hva slags temperatur vil en oppvarmet jordskorpe ha midt på natten før solen stiger opp igjen? Kanskje minus 50 grader, 50-60 grader, jeg vet ikke. Så liksom klimagasser er du nødt til å ha, ellers er jo jorda ubeboelig. Men jeg, apropos den historikk, eller de scenariene som tegnes, hvis man går litt tilbake i tid, så vil man jo se at i den middelalderske varmeperioden så var man jo oppe i temperaturer som er over det som er i dag. Man hadde ikke noe termometer den gangen, men man har vel funnet det ut ved hjelp av iskjerner, og hvis man går enda lenger tilbake i tid, så vil man finne den mesozoiske varmeperioden. Så temperaturen på jorden har jo endret seg over tid. Men effekten av dette her, den er veldig entydig, sånn katastrofebasert. Og hvis du går i IPCCs hovedrapport, så nevner de jo ikke, altså de nevner klimakrise et sted, og det er i det lille kapitlet hvor de beskriver medienes fremstilling av climate change, eller av endringer. Da. Så alle disse, og der står det flere, der står det climate catastrophe, global heating, og climate crisis, og disse begrepene her, alt det står i det kapitlet. Mm. Og så vil jo noen sikkert si at, ja, men forskere, de bruker ikke ord som krise og sånn. Jo, de gjør faktisk, i den IPCC-rapporten så står det også beskrevet krise ved to tilfeller. Det ene var en vannmangel i Cape Town i 2018, vel? Men de forklarte ikke det med noe global oppvarming. Det forklarte de med at beskaffenheten til vannforsyningen i Cape Town, den var ikke tilpasset befolkningsveksten der, og at selve måte, forvaltningen av systemet var kritikkverdig. Og det andre var en skogbrann på Java i 2015. Da brukte de også ordet krise. Så det er jo ikke riktig. Altså, så vitenskapsfolk bruker også ordet krise for å beskrive en eller annen situasjon, men ingen av de to tilfellene der tilskrev de liksom at det er menneskeskapt gjennom bruk av fossile brensler. Nei. Så denne krisemaksimeringen, den har begynt å virke mot sin hensikt, for jeg tror folk har begynt å se litt gjennom det. Men det er klart, du hører aldri om hva vil tilbake til den høringen, som du, hva vil det koste? Du får alltid høre at, ja, men
hva vil klimaendringene koste, ikke sant? Og den ifølge de så vil jo liksom klimaendringene koste noen helt astronomiske summer, så du har ikke noe valg. Mm. Men vær klar over det at i alle tilfeller hvor det åpnes opp en dør for federale pengestrømmer, eller som i USA, eller statlige pengestrømmer, mm. så vil det flokke til seg en hel haug med lobbyister som representerer en eller annen interesse, mm. som ønsker å få en del av den pengestrømmen. Mm. Og det er jo det vi ser eksempler på i Norge. Mm. Altså, Freyr batterifabrikker har klart å karre til seg 4 milliarder av våre kroner. Mm. Og han Jensen, han har jo betalt, eller han fikk utbetalt 27 millioner i fjor. Ja. Det er noe sånn, skulle tro han var en, hadde han vært en superdyktig selger eller mm. forretningsmann som jobbet mm. i Goldman Sachs og tjente ja. 27 millioner kroner på et år. Ja, kjempefint, da han sikkert mm. fortjente. Da er kundene villige til å betale han for det, for han yter den servicen. Mm. Hvis en eller annen, la oss si, beste megleren i Oslo jobber kommersielt mot kritiske kunder i Norge eller London, eller hvem de har på kundelista, og de yter en service, og vedkommende tjener det, vel, da har du en, da, liksom, du kan ikke argumentere mot det, det er fair, men når staten går inn med et kjempebeløp, uten at det er bygget et jævla batteri, og så sitter de folk og tjener som om de skulle være suksessfulle forretningsmenn, det er noe som skurrer i folks ører. Jeg tror ikke nordmenn tror jeg er ganske sånn nøkterne og sier at okay, en som er suksessfull, han tjener masse penger og tjener seg rik, ja vel, kjempeflott. Mm. Men hvis det blir liksom, åja, har jeg vært med på spleiselaget? Man kan jo håpe det, men samtidig så er det jo, liksom, hvis du ser på både den totale dominansen som de etablerte mediene i Norge har, altså liksom, utvikling av alternative medier og alternative måte, kanaler har kommet mye kortere her enn det har for eksempel i USA. Det er en stor dominans. Altså, nordmenn leser fortsatt VG og går inn på NRK, TV 2 og Dagbladet og Aftenposten og Nettavisen, som prøver å posisjonere seg litt, men likevel er den samme ulla, det er den samme grupperingen, journalister, og det er mye av det samme som formidles der, og det er entydig i forhold til katastrofeartikler om klima og så videre. Ja. Og du har altså politiske partier hvor det fortsatt er virker vanskeligere i Norge å få til endring. Du kan kanskje komme litt inn på det da med INP, enn du kan se andre steder hvor nye politiske partier, nye politiske stemmer kommer opp i større grad, også som ble representert ved Donald Trump i USA. Men det er en treghet i folks persepsjon her, som gjør at man kanskje ikke trenger å, altså, er vanskelig å være så optimistisk som du gir inntrykk av når du sier at folk begynner å forstå. Gjør de egentlig det? Og hva kan man egentlig? For det er jo det jeg tenker her, for eksempel dette med at, altså, jeg tror ikke man hadde trengt å nevne det så fryktelig mange ganger, men altså, når man har da debatter, ikke sant, på de store plattformene, NRK eller NRK-debatten da, som veldig mange fortsatt ser på, Dagsnytt 18, Dagsrevyen. Ikke sant? Man kan si at man snakker om alt man skal gjøre, ikke sant, i forhold til dette grønne skiftet og så videre. Man bare minner på, og det, effekten av det vil være altså 0,02 grader. Mm. Og det synes du er en fornuftig. Så ville det på en måte, man trenger, for folk vet ikke. Ja. Det framstår som et eksistensielt spørsmål, at vi må kutte disse CO2- ja. Ikke sant? Uten at det faktisk er blitt diskutert om det er et eksistensielt spørsmål eller ikke. Og når du snakker om 0,02 grader, så er det helt åpenbart ikke eksistensielt viktig at Norge gjør det her, men vi handler som om det er det. Ja. Så det er jo spørsmålet, ikke sant? Hva har dere tenkt å gjøre i Industri- og Næringspartiet på å skape den realitetsorienteringen som er nødvendig for at det skal komme oppslutning om dere som parti tilstrekkelig til bare det at dere vil komme inn på Stortinget over sperregrensen neste gang, vil jo være en fantastisk suksess. Ja. Men ikke sant, fra der til at dere faktisk begynner å få innflytelse, så er det enda lenger å gå. Absolutt. Ja, nå var det en morsom meningsmåling i Oslo da, hvor jeg så de småpartiene
hvor INP er inne med et mandat, kan komme i vippeposisjon. Altså, vi har en energipolitikk, og den har du referert til, og den tar utgangspunkt i Norges plassering i dette kartet her. Og hvilken rolle Norge spiller. Og det handler ikke om at vi er så få i verden at ikke vi skal bidra, det er ikke det det handler om. Det kan godt være slik at i stedet for å bruke 100 millioner i Norge, så kanskje man kunne brukt 20 millioner i Estland, hvis du skjønner hva jeg mener. Det ville vært en mye mer rasjonell måte å angripe den problemstillingen på. Det vi i, først og fremst er opptatt av når det gjelder energipolitikk i Norge, er at vi skal ivareta Norge som en energinasjon. Vi skal liksom sørge for troverdigheten til Norge som energinasjon. Det betyr at vi kommer til å gjennomføre konsesjonsrunder annet hvert år, slik vi alltid har gjort. Og vi kommer til å gjennomføre mellomrunder. Ja, på olje og gass. På olje og gass. Mm. Verden trenger begge deler, og Europa trenger gass. Sånn er det. Det kommer til å være slik i uoverskuelig tid. Så det, og det er også en viktig driver for investeringer i Norge. Vi går også inn for å gjeninnføre leterefusjonsordningen, og vi mener at den ikke skal avvikles av ideologiske årsaker. Det skal være en ressursmessig begrunnelse for hvorfor vi skal avvikle den ordningen. Så vi går inn for å gjeninnføre den, og på et eller annet tidspunkt så vil det være slik at ressursprognosen tilsier at vel, en sånn ordning, den er ikke lønnsom, samfunnsøkonomisk lønnsom lenger. Frem til nå har den vært meget samfunnsøkonomisk. Hvis du tenker fra at den ble introdusert, var det i 2002. Og vi, når det gjelder bruken av gass, gass er jo en, som vi var inne på tidligere i sendingen, altså det er en primær energi. Jeg mener at i første omgang med våtgass, altså LPG, Liquid Petroleum Gases, altså propan for eksempel, som er et biprodukt av denne produksjonen, det bør man i større grad bruke i Norge til oppvarming, og etter hvert også metan. Det vil kreve en litt annen infrastruktur. Men jeg ser ikke noe i veien for at vi skal bruke gass i Norge til oppvarming. Hvorfor det? Jo, hvis du tar eksempelet med metan, for eksempel, så vil 1 kilowattime gass, den vil frigjøre ca. 185 gram CO2. Det er regnestykket. Og da er det slik at hvis du brukte, og du får nesten full varmeutnyttelse når du bruker den til oppvarming, da får du bortimot 100% energieffektivitet. Det vil erstatte 1 kilowattime vannkraft. Hva kan den kilowattime vannkraft brukes til? Den kan for eksempel frigjøre 1 kilowattime oljekraft i Sverige nå, eller 1 kilowattime kullkraft. Mm. Og hva produserer 1 kilowattime kullkraft? Jo, den produserer 1 kilo CO2. Slik at, ok, si at du øker utslipp i Norge med 185 gram, og så kan du kutte utslippet et annet sted med 1 kilo. Det synes jeg er et regnestykke som går ihop. Ikke sant? Da har du redusert netto med 815 gram. Det som er problemet med å få det til, det er jo, for det første vil jo det lønne seg. Det er jo lønnsomt. Men det som er problemet med å få det til, det er Parisavtalen. For Parisavtalen, den nasjonaliserer utslipp og utslippskutt, mens ACER, altså EUs energilov, den internasjonaliserer jo kraftmarkedet. Mm. Og det skaper et insentiv til å ikke produsere kraft hvis du har kraftproduksjon med for mye utslipp, men å importere kraft. Mm. Og det er det vi har sett nå i Europa over lang tid,
hvor både Storbritannia og Tyskland, og ikke minst Danmark, har redusert sin totale kraftproduksjon med ekstremt mye. Og siden konsesjonen ble innvilget for kablene NordLink og Nordsee Link til Storbritannia, så har Tyskland og Storbritannia redusert sin termiske kraftproduksjon med til sammen 273 terawattimer. Husk på, da produserer Norge 150 terawattimer. Så de har, det er liksom, de har redusert sin termiske kraftproduksjon med nesten 300, altså nesten det dobbelt av hva Norge produserer totalt sett. Og dette, termisk kraft er jo da kjerne, kull og gass. Altså, det er termisk. Tyskland har jo da lagt ned sin kjernekraft. Storbritannia har basically lagt ned sin kullkraft. Og det siste løpet for å legge ned sin kullkraft i Storbritannia ble jo fattet med at Norge eksporterte gass til Storbritannia fra Ormen Lange feltet 2007. Sånn at dette, det er en annen måte å tenke utnyttelse av energi på. Og du kan si INPS, med INPS energipolitikk, vel, så kan vi akseptere litt mer utslipp i Norge, mot at vi kan redusere det kraftig et annet sted. Når det gjelder kraft, så er vi opptatt av forsyningssikkerhet. Det vil også for så vidt også forbedre forsyningssikkerheten. Vi går imot videre elektrifisering av norsk sokkel. Vi skal ikke bruke 10 milliarder kilowattimer til per år på elektrifisering av norsk sokkel, og være fullinvestert i elektrifisering av sokkelen når man forventer at produksjonen skal begynne å gå nedover. Det er noe av det mest hodeløse investeringsprosjekt man kan se for seg. Ingen ville gjort det hvis det var ens egne penger. Og vi går inn for å faktisk avelektrifisere der hvor det er mulig og forsvarlig. Det betyr at kraftforsyningen som driver turbinene, eller unnskyld, driver kompressorene i Nyhamna på Aukra, de skal forsynes med den kraft fra den gassen som kommer inn fra Ormen Lange-prosjektet. Det er liksom vår politikk. Og det vil frigjøre enorme, det vil bidra til å, det vil være en avelektrifiseringstiltak. Så kan det være steder som, hvor det ikke lar seg gjøre. Du har, er det Gudrunfeltet som ikke har noen, altså du kan ikke begynne å installere gassturbiner på et satellittfelt som ikke har en vekt design for å bære det, hvis de i dag har en kabel som går dit. Så det er selvfølgelig noen steder det ikke går. Det blir en sånn teknisk, sikkerhetsmessig vurdering. Når det gjelder kraftpolitikken, så går vi inn for at spesielt NO2, altså den Norges viktigste kraftregion, hvor du har de største magasinene, og det er da Agder og Rogaland. Det er forbundet med fire land. Det er kraft til Danmark, Nederland, Tyskland og Storbritannia. Den er veldig styrende for hele kraftbalansen i Sør-Norge. Og vi har riktig nok NO1 der vi er nå, og så har vi NO5 som er Bergens, eller Hordaland. Og vi går inn for at når magasinfyllingen i Sør-Norge, altså NO1, NO2 og NO5, er under sesongmessig median, så skal eksporten ut av NO2, den skal stoppes. Til vi har forsyningssikkerhet som tillater å eksportere. Det går vi inn for. Det berører ikke utvekslingen med Sverige. I Sverige har jo utvekslingen fungert, dog hvis du tar hele veien siden vi startet utvekslingen med Sverige, så har, kan du si, det er cirka en, si 65% eksport, og så 35% import tilbake. Men det er en utveksling som fungerer. Utveksling med Danmark fungerte tålelig bra fram til 2014. Dog har det alltid vært mer eksport enn import, men da var det slik at danskene hadde jo fortsatt kullkraft som måtte gå hele tiden, sånn at vi fikk kunne ta inn dansk kullkraft om natten. I dag er det ikke noe kullkraft igjen i Danmark, så alt er liksom vindbasert, og de har sin egen gasskraft som fungerer som backup-system for den vinden.
Så da må eventuelt forsyningssikkerheten i Norge fra Danmark være når det blåser på Jylland. Og hva slags forsyningssikkerhet er det liksom? Mm. Sånn at, og når det gjelder Nederland og Storbritannia og Tyskland, så er jo 80% av flyten i de kablene er jo eksport. Og så er det litt import av og til når det blåser. Så nå er det en periode hvor det blåser mye. Nå har vi også, vi er jo liksom velsignet med enormt mye snø i fjellet, som, mm. så vi får jo antageligvis lave kraftpriser fremover til sommeren, forhåpentligvis. Mm. Men får vi se hvordan dette fungerer over tid. Så, men vi kommer uansett til å gå inn for at forsyningssikkerheten i Sør-Norge, den skal sikres gjennom at vi ikke skal eksportere ut av Agder-Rogaland når magasinfyllingen i Sør-Norge havner under medianen. Mm. Så enkelt. Det blir bare en, kommer til å bli en stående instruks mm. om det. Og så får EU, eller EØS, si hva de vil. Og så får de klage på det. Ja, vi sier, ja vel. Men vi kommer da til å si opp den EØS-avtalen. Og så får vi heller forhandle en alternativ avtale. Men det, og vi mener også at man skal, når disse kabelavtalene med Danmark er i ferd med å løpe ut, så skal de forhandles på en helt ny måte med dette for øye. Disse kontraktene til Tyskland og Storbritannia, de skal sies opp. Og så skal de forhandles ut fra de forutsetningene som lå til grunn for å tildele konsesjon for å bygge de kablene. Mm. For hele eksistensen av disse kablene hviler jo på en grunnleggende forutsetning, og det er det norske kraftoverskuddet. Så forhandlingskortene burde sitte i Norge. Mm. Og da er det ikke slik at, sånn som det er nå, at, Norge får bare 50% av flaskehalsinntektene. Når 80% av flyten er eksport, hvorfor skal vi bare ha 50% av flaskehalsinntektene? Mm. Så der har jo den tyske og den britiske motparten, og den nederlandske for så vidt, og danske, gjort en kjempejobb. Mens Statnet har sittet der som noen ordentlige amatører. Statnet vil gjerne, har jo fått en flott hjemmeside, og vil gjerne fremstille seg selv som forretningsfolk, men det er jo bare en gjeng byråkrater som tror de er forretningsfolk. Mm. Så alt det der blir jo, skal jo reforhandles. Det er det ingen tvil om. Og så kommer det også til å være et vilkår, vilkårene som lå til grunn for konsesjonen, at den forsyningssikkerheten, den skal gå begge veier. Og da må de se til å produsere mer kraft i de landene som vi er koblet til. Mm. Vi kan ikke være en sånn melkeku som kan risikere å bli drenert tom når vi kommer inn på inn i høstsemesteret. Det går jo ikke. Mm. Slikt tilfelle var nå sist høst, hvor vi heldigvis kom ut i midten av september, så kom heldigvis regn, og så regnet det kontinuerlig omtrent til gjennom hele oktober, og så ble magasinene fylt opp igjen, og det er det som regjeringen kalte for at vi har tatt grep. Mm. Ja vel, hva gjorde de? Danset i regndansen i regjeringslokalene. Mm. Sånn at det blir en annen politikk på disse områdene. Mm. Det prøver vi å gjenspeile nå i lokalvalget også. Vi kommer til å kreve at nybygg i Bærum skal ha en alternativ energikilde til oppvarming, enn bare strøm. Det kommer vi til å kreve. Om det er gass, om det er fyringsolje, om det er peis, eller hva det skal være. Det handler om beredskap, det handler om forsyningssikkerhet. Tenk deg den beredskapen som lå i Norge ved at 200 000 husstander hadde sin egen fyringsoljetank. Mm. Tenk hvilken beredskap det var. Mm. I dag kan en gru, eller hva heter det for noe russisk spesnatsgruppe, kan det gå inn og så kan sette ut norsk elforsyning ganske kraftig med et sabotasjeraid. Mm. Altså det er flere faktorer. Det er liksom ikke bare forsyningssikkerhet, det handler om beredskap også. I Bærum så er det flere ting vi går til valg på. Vi sier at alle nybygg skal ha minst én parkeringsplass per boenhet. Nå, nede på Fornebu, ute på Voksenøya der, så er det jo nede i 0,4 parkeringsplasser per boenhet. Mm. Og noen steder, jeg har hørt om prosjekter i Bærum, hvor de har 0,1 parkeringsplasser per boenhet. Altså, hallo. Men bare hvis vi ser litt på
på INP da, dere har fått over 9000 medlemmer, altså jeg hørte du sa det er mer enn Venstre også, det er 9150. Ikke sant? Altså det er en betydelig, altså det er mye. Det er mye, jeg tror altså det er, jeg lurer på om FRP har en 12-13 tusen, eller altså det er mye. Nei, altså FRP, SV og Rødt ligger omtrent litt rundt sånn 15, okay. Rundt 15 tusen. Ja. Men altså dere er da altså, over 50% av de som har på en måte holdt på i lang tid, det er ganske imponerende, og når vi på I Nyheter så kjører vi jo disse her gjennomsnittsmålingene også, på, blant andre, for det varierer jo ganske mye, ja. Ikke sant, for det at det er så små tall, og der har dere ligger over 2% nå, når det gjelder alle byråene i de siste månedene, og sist nå så var det på 2,3 eller 2,23 gjennomsnitt, så har det vært oppe i 3,6% liksom på neste målingen. Ja, det er feilmarginer. Ja, ikke sant? Men det er jo gitt at det ble stiftet her i skal si, februar 2020, ja. Og det fikk 0,3% i 2021, så er det jo, ikke sant, nå er det har vært veldig vind i seilene. Ja. Og det har vokst veldig. Men det man gjerne har sett med andre partier, ikke sant, når du skaper en organisasjon så raskt, det er jo at det du vet, altså hvordan skal du unngå at du får inn medlemmer og som blir aktive og som blir synlige, som ikke undergraver budskapet. Altså, ikke sant, hvordan skal du hindre de løse kanonene som gjør at de etablerte partiene og de etablerte mediene kan komme med drittpakker. Hvordan, ikke sant, hva gjør dere for å håndtere denne veldig vanskelige startfasen for et parti som skal være landsdekkende, og hvem er den typiske aktive INP-politikeren nå? Hvor kommer de fra? Hva slags bakgrunn har de? Ja, altså i for å svare på siste spørsmål, jeg begynte å melde meg inn i INP i Bærum, og var på mitt første møte, da traff jeg en god gammel studiekamerat fra NTH, Lars Øyno, han stod også på liste for INP i Bærum. Så vi har jo relativt ganske lik vei inn i dette her. Relativt lik bakgrunn, utdannelsesmessig. Hvis jeg skal beskrive de andre som jeg møtte i lokalt, da, så er det en overraskende mange høyt utdannet mennesker. Så det er ikke slik at man har gjerne fått stempel som at INP det er liksom bare tullinger eller nei, dette er altså, det, men alle har til dette, INP er en stor blanding av, jeg tror, kall det arbeidsfolk da. De står ikke spesielt sterkt i Bærum, må jeg si. Vel, vi har kommet opp i en 80 medlemmer, men det synes jeg er ganske bra, for vi var 11 medlemmer under stortingsvalget. Mm. Det var før jeg ble aktiv. Så vi vokser jo ganske raskt i Bærum også. Og jeg tror at der var INP så sterkt, det er jo da Sandnes, Stavanger-området, Vestlandet, rundt Bergen, og står for så vidt ganske sterkt i USA. Nei, i USA, Akershus. Mm. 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 Og så står vi i, altså er ganske sterke i Grenlandsområdet. Mm. Det er på en del sånn tradisjonelt steder hvor det er, har vært industri, oljeindustri, og så videre, hvor de som kommer fra den kanten ser jo viktigheten av hva er det industri innebærer. Altså lederen, Ove Ingman Waltersen, er jo fagforeningsmann, har vært fagforeningsmann, hovedtillingsvalgt i, og det har kanskje vært fagforeningsmann, hovedtillingsvalgt i Equinor. Mm. Så Men det er også en lederen i Bærum, fagforeningsmann, tidligere FRP'er, men er det skipsførere. Mm. Altså, det er en jevn blanding av folk som, og om du kommer fra, la oss si du kommer fra den ene kanten eller den andre kanten, så tror jeg en sånn fellesnevner er at man ser
av dette som ligger i industri og næring, at alle er vel av den oppfatning at om du tidligere har stemt Arbeiderpartiet, eller, eller tidligere har stemt Høyre, eller FRP, eller hva du har gjort, så, så er det en gjengs oppfatning at det må bakes en kake. Først må kaken bakes, og så kan den spises. Mm. Noen vil hevde at vi er litt sånn gammeldags Arbeiderparti-parti. Vel, det er mange ting ved det gamle Arbeiderpartiet som jeg ser på. Det er mange som vil si at ja, dere er en gammeldags Høyre-parti. Ja, vel, kjempefint. Jeg synes Høyre var et veldig bra parti før. Mm. Det er ikke det nå lenger, dessverre. Sånn at det er vel en sånn ønske om å få en mer realpolitisk hverdag. Realpolitikk står sterkt, og vi har et ord for det. Det er konsekvenspolitikk. Mm. At hvis det ikke har noen konsekvens, altså, alle politiske tiltak, det må, som du sier, må måles opp, altså 0,002 grader. Det må være liksom, hva er målet, og hva er hensikten? Vi kan ikke bare drives frem av en eller annen overbevisning om at sånn er det, for det, da blir det jo, da er jo liksom veien over i ren religiøsitet, det er da veldig kort. Mm. Så, for eksempel, vi i Bærum så går vi går til valg også på, med et kritisk blikk på det, for eksempel at Bærum har utropt seg selv for å være klimaklok. Jeg har lest det strategidokumentet, og det første som slo meg er at hvem har skrevet dette? Hvor mange konsulenttimer ble brukt på å skrive og lage det dokumentet, og lage systemet, og hvor mange i Bærum kommune jobber med heltid på å være klimaklok? Mm. Det er prosjekter i Bærum jeg kjenner til, som hvor det er blitt brukt millioner av kroner på prosjektering som plutselig ikke kom gjennom nåløyet, for da sitter det to konsulenter der, og så sier de at nei, men dette er jo ikke helt henhold til det å være klimaklok, fordi at bygget hadde et eller annet sånn, selv om det var gress på taket, så var det ikke humlevennlig. Altså hvis du skjønner, det er en del sånn, hvorfor gjør vi dette her? Hva koster det, og hva er måloppnåelsen? Så vi kommer til å gå inn for at sette kritisk fokus på dette her, og si at hva, hvis ikke det kan måles, hvis det ikke er noe konkret måloppnåelse med den pengebruken og den ansettelses, eller den ressursbruken, så skal det forkastes. Eller så må dere komme opp med noe som kan måles, og som forteller hva er måloppnåelsen, hva er kostnaden, og hva er ulempen. Og hvis det ikke henger ihop, så skal det forkastes. Det går vi til valg på i Bærum. Og det går man til valg på veldig mange andre steder i landet også. Men har dere også nå, altså, holdt jeg på å si, er dere forberedt på å ta på de tunge takene med å stå på stand, gå ut og ringe på hos folk? Ja. Altså, dere har, det er en del av strategien, og den er landsomfattende også? Ja, da, den er i gang. Den er i gang over det ganske land. Vi har ikke vært ute på standene i Bærum, men det kommer utover våren, og ikke minst når vi begynner å nærme oss valget. Det er helt klart. Vi har allerede lagt opp en plan for det. Jeg kommer til å stå på stand, og andre partifeller kommer til å stå på stand. Og dele ut vårt program, og det tror jeg kommer til å falle i smak hos veldig mange. Lokalt. Vi går blant annet inn for at i Bærum så skal vi gå over til valg på å redusere den kommunale delen av formuesskatten, slik at vi får den ned på et nivå hvor den var. Skattegrunnlaget kan vi dessverre ikke gjøre noe med, for det er bestemt av skatteetaten. Men vi skal i hvert fall få prosentene ned på formuesskatten der hvor slik den i hvert fall var. Du kan si, i partiprogrammet så er vi jo i utgangspunktet imot formuesskatt. Det står vi har en bunnfradrag på 200 000, som er ca. 22 millioner. Det er for å jevne ut effekten av den, for vi er i utgangspunktet, og vi er selvfølgelig imot boligskatt. Og INP har jo, i Oslo har jo et klart ståsted på det. I Bærum er det heldigvis ikke boligskatt. Så vi mener at det skal ikke være slik at Bærums politikere, som i alle hovedsaker er høyrestyrt, de hører for kanskje mer enn 50% i Bærum. De trenger kanskje ikke å bry seg om noen andre. Jeg håper det selvfølgelig ikke får 50%. Håper vi kan komme i en vippeposisjon i Bærum.
Jeg ser ikke noen grunn til at høyre politikere i Bærum skal ha mer penger å rutte med, bare fordi at regjeringen Støre har skrudd opp satsene, og økt skattegrunnlaget, skrudd opp satsene og økt utbytteskatten. Det blir i hvert fall veldig spennende å se. Det er, altså, sånn jeg vurderer det, så har det på en måte kommet opp på et nivå hvor det er, altså, det er en reell mulighet for at dere faktisk kan komme inn på Stortinget i 2025 og komme over sperregrensen. Dere har såpass mange medlemmer, såpass mye bøsser rundt dere på sosiale medier, og dere, når dere kommer opp på den nivåen her over 2%, så blir det også vanskelig for de andre, for meningsmålingsbyråene og de andre mediene, å ikke på en måte begynne å snakke om dere, som jo også er en forutsetning for at du virkelig skal, liksom, skal nå ut nasjonalt. Så det blir veldig spennende å se på en måte hvor langt dere kan nå. Og det er jo ikke noen tvil om det ut fra den samtalen her og sett hva det er før, at de har i hvert fall fått et politisk dyr i rekkene med deg, Kjell Erik. Så jeg bare sier det, tusen takk for at du kom, og ønsker deg bare lykke til, og så håper jeg at vi snakkes igjen om ikke lenge, for å ta en fot i bakken og se hvordan det har gått med partiet. Ja, takk for det. Så får vi se her når vi kommer til etter valget. Kanskje jeg sitter slukøret med masse forskjellige unnskyldninger for hva som gikk gærent. Ja. Neida, vi er optimister, men det kreves altså 1200 stemmer, cirka, i Bærum for å få inn en representant. Mm. Jeg håper selvfølgelig på langt flere enn det. Mm. Jeg håper at folk oppsøker oss og tar når vi er på stand, og at de leser programmet, at de hører på resonemangene, og forstår det store bildet, Kolumbi-egget, energipolitikken til INP, som faktisk vil redusere energiprisene, og det vil redusere utslippet nå, faktisk. Veldig bra. Takk skal du ha, og lykke til. Takk.